Jeg har en del sånn femi mannfolk som I podcasten her. Jeg pleier jo liksom ta tida, sånn mentalt ta tida på gjesten. Hvor de fleste gjester går på do før podcasten. De ordentlige mannfolka, ja. De bruker 35 sekunder, nesten for kort tid på badet. Så, det ikke noe håndvask der. Og så det noen litt femi-menn, skal ikke si hvem, metroseksuelle menn. Ja. De veldig lenge, de sånn 1,5-2 minutter, så jeg begynner å lure litt veldig på... Veldig lenge. Det litt for lenge. Men du tok det... Du har tatt på det parfyme også. Ja, stinker. Jeg kjenner det over her. Lukter det godt nå. Det var voldsomt. Jeg elsker den parfymen. Noen blomsterparfyme. Åh, jeg elsker den. Det boss. Det boss, ja. En boss for en boss. Ja, men det var bra. Sjefsbass i fyme til sjefskøen. Jeg tenkte, det var som å gå og sjekke og banke på døra, går det bra der inne? Sånn. Vet du hva, jeg så faktisk for meg at du kom til å gjøre det. Og ja. Det der tror jeg sånn kollektiv bevissthet. At du kommer inn i mitt bevissthetsfelt. Da så jeg det bildet av det du hadde lurt på om du skulle gjøre. Oh, ja. Og nå har du hengt for mye med Terje Toftenes, du vet. Det nå begynner det å bli for... Det det energier ute i lufta her. Jeg har faktisk tenkt en god del med Terje. Jeg vet. Det var han som tipset. Han tipset jo deg, meg om deg. Eller jeg har fått ganske mange tips på deg egentlig inni det siste faktisk. Jeg har det. Ja, det er det jeg mener. Folk har liksom snakket mye. Og så sånn, de er NRK også. Sånn, jeg fikk jo være med på den alkoholsaken. Det var jo veldig bra. Skal de kanskje ta den skoledebattsaken som jeg har løftet frem? Mm-hmm. Fordi at vi får jo ikke delta på like linje som stortingspartiene i lokaldebatten. Kanskje, da kan det være sånn her, dette her kommer med, vet du, vi i gang. Du vet det. Nei, gi deg! Det ikke lov. Jeg har ikke signert noe kontrakt. Nei, det nettopp det du ikke har. Oi! Ja. Nei, men skal ikke gå på med denne her da? Nei, helst ikke den var heftig. Akkurat som vi skal drive med gaming. Ja, nei, det har jeg sluttet med. Det jo for, vi ikke på helt på incel-kjøret her. Men, neida. Likte du det bedre? Oi, jeg vet ikke. Lenge siden jeg gjort headset. Hvordan ser jeg ut? Du ser ut som veldig flott politiker med headset på. Hvis du er politiker, så må du bare gi faen. Sånn? Du må vise seerne at det bare sånn, dette gir jeg fullstendig faen i. Ja, men jeg jo her med deg. Ja, dette er jo stedet man gir aller mest faen. Men det nettopp, du kommer inn her og bare kammer hår og koser deg som du skulle vært hjemme. Ja, det er viktig. Det er det jo. Men nå har du sikkert bare kjørt i gang, du. Jeg har kjørt i gang for lenge siden. Din luring. Ja, men dette her, du vet hva du går i. Jeg har aldri vært her før. Du vet at gjestene kan klippe vekk ting, men akkurat den introen her, den blir ikke klippet bort. Helvete! Så da er vi godt i gang da, men... Vi er i gang, ja. Ja. Hvordan går det med... Ok, la meg sitte meg opp litt. Du ga meg så oppsiktsvekkende nyheter på vei inn her, at du har sluttet med deodorant. Det var jo fordi vi havnet på samme buss, og så tenkte jeg, faen, nå sitter han seg ved siden av meg. Mm-hmm. Jeg lukter ikke godt. Jeg sa ingenting, ja. Nei, du sa ikke noe, men luktet du noe? Ja, masse. Du lukta jeg? Jeg tenkte det kom for å sette foran, jeg. Nei, altså det lukta blomster. Det gjør det. Det gjorde det. Ja, det er bra. Nei, men jeg har funnet ut av aluminium i mange av disse deodorantene. Mm-hmm. Så, ja. Hva er galt med det? Nei, det er jo ikke akkurat helsefremmende det da. Det er vel heller helseskadelig, så da kuttet jeg det ut. Altså aluminiumsklorid, er det det? Jeg tror de bruker litt forskjellige variasjoner av det. Sånn så det i hvert fall stod bak på de tre deodorantene jeg hev. Ikke sant? Jeg hadde besøk her om dagen fra... Jeg kjøper jo sånn cirka 15 kilo kjøtt i måneden. Jeg må bare ordne en ting, for her er noe... Herregud, dette her... Jeg må jo ha koppen min. Oi, der ja. Jeg trodde det var sånn... Se på den. Jeg har hatt min egen kopp. Oi, shit. Men hvorfor er det helst ikke så svær kopp du... Er det poeng du skal gjøre ut av det her? Eller sånn, er det kjefskoppen? Så den må selvfølgelig være med når jeg skal på podcast. Du må vise den frem til kameraet der da. Sånn der, ja. Men hva er historien bak den koppen der da? Den fikk jeg av min far. Han er jo død, så det er arvestykket. Og det er bare... Han var jo også sjef. Sjefshøvding. Så det er noe med... Jeg vet ikke, det er en... Så han er med oss i ånden her nå? Ja, jeg tror det er noe der. Og så er det er noe veldig spesielt med å ha en så stor kopp. Men hvordan responderer du hvis du sitter i sånne intervjuer og podcast-settinger, og folk begynner å spørre veldig mye om faren din, sånt, for han var jo en veldig, veldig kjent politiker, for i hvert fall de som husker det, de yngre seere og lyttere, vet de vet ikke hvem det er. Nei. Men hvordan responderer du på det da? Nei, altså dere ser jo meg nå, det går jo greit, men det er jo, altså jeg tenker jo sånn at jeg har vært borte i så mye død etter hvert. Det er mange rundt meg som har dødd opp igjennom i livet mitt. Så, jevne alderen eller eldre? I begge deler.
Så det, i tillegg til at jeg jobbet 10 år i helsevesenet og fulgt folk på den siste reisen, så... Ja, ja, men det ikke noe... Altså, jeg tror vi i Norge har et litt usunt forhold til døden da. For det litt sånn no touch subject. Ja. Altså, jeg har aldri... Jeg har bevisst styrt unna alle muligheter til å se et dødt menneske. Jeg har aldri sett har du ikke? Et dødt, aldri sett et dødt menneske i mitt liv. Det må vi jo gjøre noe med! Ja, det en glassak av en YouTube-video, bare sånn, Wolfgang, sjekker ut likhuset. Kul musikk, og så bare, ja, i dag er vi på likhuset, og i dag skal jeg virkelig bare få testa meg, det er at jeg gleder meg veldig til, jeg gruer meg litt, ja. Altså, det ja, sånn, det skjønner jeg. Å, fy faen. Ja, det, men det ikke så galt som du tror, altså. Vet du hva, det har faktisk vært veldig, det har vært et privilegium å få følge folk på den siste reisen. Ja, men det kan jeg se for meg er et veldig stykke viktig, og liksom på at... noe som setter seg veldig emosjonelt og erfaringsmessig i sjela, som du husker resten av livet, men det, som, det for meg er veldig stor forskjell med å følge noen den siste delen ut av livet, og snakke med dem og få historien deres, til liksom, se på og ta på døde mennesker. Der er det et eller annet som vrenger seg i meg. Ja, jeg har jo stelt døde mennesker også. Amma. Men det er veldig fint, og spesielt hvis det er noen du har kjent, så er det noe veldig sånn erbødig ved det, og det er bare et skall som ligger igjen der. Og vi mennesker er mye mer enn bare i denne fysiske verden. Mm-hmm. Og det er jo, altså, det der å ha et holistisk perspektiv på ting da, det trenger vi. Så jeg tror også vi trenger, det hadde vært veldig sunt for nordmenn å snakke mer om døden. Og ikke være så redd. Ja, nei, jeg kan godt snakke om døden. Ja, men det er jo fortsatt en sånn autoreaksjon. Altså, når jeg har sånn, mitt forhold til døden, kort beskrevet, er hvis jeg kjører bil langs en motorvei, så ligger det noen sånn kadaver. Jeg tør ikke drikke så mye, men jeg er redd jeg skal begynne å le når du snakker. Jeg skal snakke om døden også, du er helt enig. Ja, jeg vet ikke. Jeg skal ikke få det til å le. Okay. Bare en gang skal få det til å sprute ut av døden. Fy grisen. Men jeg kjører forbi sånn kadaver, og da er det sånn der, jeg sier til meg selv, ikke se på det, ikke se på det, ikke se på det. Bare kjører forbi, og så greier jeg som øynene mine, bare, må se den der reven, grevlingen, eller fuglen. Og hver gang jeg gjør det, så blir jeg sånn... Så brekker jeg meg bak rattet, og så bare sånn, faen, hva er det liksom med mitt forhold til sånn døde ting da? Ja. Ting, sier jeg. Døde mennesker og dyr. Men du kan jo si, det er en ting som har slått meg veldig sånn i det møtet med døden da. Mm-hmm. Litt interessant, fordi at et menneske er aldri så stille som når det er dødt. Bortsett fra når noen blir tatt bilde av. Og det er også grunnen til at jeg tror at veldig mange ser veldig stygge ut på bilder. Check. Ja, fordi at det er ikke sånn man ser ut. Fordi at når du møter et menneske, så møter du de i 3D. Du ser alle bevegelsene, og det gjør noe med et menneske. For når du ser bare skallet som ligger der, så det er noe helt annet. Mm. Jeg burde ta sånn fotokurs. Jeg har hørt at jeg virkelig ikke ser ut på bilder, men er litt kjekk i virkeligheten. Ja. Så det er bare sånn der, dette er bra overgang til tilbake til svette. Dette er interessant. Nei, vet du hva? Nå skal vi snakke om noe annet. Jeg har faktisk med noe til deg. Ja, vent litt. Vi må ta den her først. Ok, greit. Fordi altså, jeg får noe som heter selfie-svette. Ok. Det heter ikke det. Jeg bare kaller det det. Altså, fordi vi snakket om Pimplotion. Han har vært her mange ganger. Ja. Han kom inn med meg en dag for å hente litt kjøtt. Og da sa han bare sånn, du har sluttet med bioterm det også. For jeg har pushet han på at han er jo... Først på alt. Ja. Men jeg sluttet med deodorant før Pimplotion. Så han var sånn... Gjorde du det? Ja, nå sluttet du det? Ja, var det fjor eller forfjor? Nei, forfjor kanskje, to år siden. Så sa jeg, du må bare slutte med det. Du trenger det ikke. Du lukter ikke svett, jeg lover deg. Så han sluttet med det, og han har trent, kjørt på som vanlig. Ikke noe som helst tegn til svettelukt. Men der han får svettelukt som samme som meg, er når du blir nervøs, sånn nervøsitetssvette. Ja. Hvis jeg filmer meg selv, husk at jeg er født i 1982. Jeg er en gammel mann. Er du det? Gammel mann. Så jeg, når jeg filmer meg selv, jeg synes det er helt jævlig. Altså, disse kameraene her, det fungerer jo helt fint. Og så sitter jeg sånn i intervjuesituasjoner og sånn. Ja. Men filmer meg selv med selfie-kamera. Altså, Gud bedre. Da kommer selfie-svetten, og den stinker som fint. Men det er noe i veien med de kameraene også. De er alt for detaljerte. Man ser ikke ut. Jeg tror bare ideen av at kamera på meg, i stedet for at jeg filmer noe, tar bildene, det ga meg selfie-svette. Altså, der er det et eller annet hormonelt som produseres. Det kan godt hende. Jeg tror ingen deodorant i verden som greier å dekke over det. Men du har ikke tatt noen selfies i dag i hvert fall, for du lukter svært godt. Gjør det? Ja. Har du vært inne på og lukta på meg allerede? Ja, jeg luktet jo på deg når jeg satt meg ved siden av deg på bussen. Helvete. Det gjør jo alle damer, de lukter jo på meg enn det, for gjør å se. Gjør du det? Er det noe her? Det er såpass, ja. Jeg vil bare si at jeg synes det er så utrolig flott at du har denne podcasten, fordi at du fyller et tomrom i Norge. Vi trenger deg så veldig. Så hyggelig. Så jeg har tatt meg en gave på vegne av meg selv, og de følgerne der ute som er helt enige med meg. Wow. Vil du gjette hva det er for noe? Sprit.
Det er ikke sprit. Er det noe deodorant? Sprit, glass, kopp. Jeg har tatt med sjampis. Og du har tatt med champagne. Vær så god. Wow, men er det alkoholfritt, eller? Det er med alkohol til deg, og så har jeg tatt med alkoholfritt til meg selv, siden jeg ikke drikker alkohol. Ja, du drikker jo ikke alkohol, vet du. Se her, du har kjøpt champagne, vet du. Jeg har kjøpt ingefært øl til meg selv. Du, tusen hjertelig takk. Vær så god. Det var det minste vi kunne gjøre for deg, var alt det du gjør for oss i dette oversensurerte samfunnet. Ja, men det er hyggelig å høre at en egotripp som denne podcasten her kan få en... Altså, det er litt underlig, fordi dette her har jo aldri vært laget for noen andre enn meg selv, egentlig, nei. Dette denne podcasten. Så det er jo det er hyggelig. Men det er jo blitt allemannseie, for det er overalt hvor jeg snakker med folk. Åja, Wolfgang, ja. Mm. Ja, jeg hører på den podcasten, dritbra innhold. Så. Underlig, det er veldig rart. Ja. Det er fortsatt veldig rart. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Jeg også synes det er rart liksom, når du begynner å bli litt kjent, og så kommer folk bare opp til deg og snakker til deg som om... Ja, nei, det er sånn, forbereder deg mye, hvordan gjør du med gjester? Altså, jeg får jo nesten litt vondt å si, jeg forbereder meg litt for lite kanskje. Men, gjør du det? Ja, litt for lite. Hva er vanlige forberedelser for et intervju da? Hvis du hadde vært ute med en vitenskapelig bok om universet, så hadde jeg nok lest en tredjedel, to tredjedel av den boka før jeg møtte deg. Ok. Og hvis du også hadde drevet med et eller annet som type, her må jeg kunne the basics, så det kan jeg ikke. For eksempel, liksom, jeg hadde jo Vebjørn Sand her i går. Ja. Tok en prat med søsteren min som kan dele om kunst, tok en prat om litt forskjellig, snakket litt med William Heimdahl. Så da samlet jeg opp litt sånne ting som at jeg ikke er helt grønn, så at jeg, altså jeg skjønner grunntingene, og så skjønner han at jeg kan litt, og så kan han legge seg på et alright nivå uten å måtte forklare alt da. Ja. Så det er, og så tar man bare litt så det kommer. Så det er, nei, det er... Det er nøkkelen. Må ikke researche deg gjerne, da blir du liksom sittende og se notatene hele tiden. Men hvilken research har du gjort på meg da, Wolfgang? Ja, det skulle likte vite, ja. Jeg har gjort ganske litt, faktisk. Ja, det er bra. Vi har jo møttes en gang før i mathallen, hvor du satt og skrev på noen hissige politiske papirer før jeg skulle på en eller annen terrassefest. Ja, stemmer det. Ja. Så jeg drakk sprit, så du satt og snakket om Generasjonspartiet. Ja, det stemmer. Veldig hyggelig. Det stemmer. Ja, det var det. Så... Ja, Vebjørn Sand er forresten jævla flink kunstner. Han liker for deg. For en hyggelig type. Dritkul. Altså for en hyggelig, smart, begavet, verbal, herlig type. Ja. Flink til å forklare tullinger som meg også, for sånn helt basic ting. Og så snakker vi med, det blir ikke bare liksom, maling og kunst, men sånn samfunnsting og se noe banker inn på. Ja, men herregud, ikke det tirsdag i dag da. Du er på alkoholfri... Dette er så godt. Dette burde alle få i seg. Men hva er det for noe? Er det bare sukker? Regular basis. Ingefær. Ingefær øl eller champagne? Ja, jeg vet ikke hva vi skal kalle det. Det er noe ingefær spicy. Men er det mye sukker i det? Altså, jeg holder jo sukkeret til et minimum, så det er ikke mye sukker i dette her. Mm. Det er det ikke. Jeg spiser jo... Jeg er jo glutenallergiker, så jeg spiser jo egentlig naturlig lav karbo. Og så... Okay. Driver med sånn intermittent fasting og sånn, så disse andre podcast-gjestene dine. Du er på rett plass. Ja, ja, kalddusjing og hele pakka. Oi, oi, oi. Det blir en biohacking-episode, kanskje. Ja, det kan. Vet du hva? Jeg har lest veldig mye. Han er Dave Asprey. Det har ikke jeg gjort. Har du ikke? Nei, hvem er det? Han er helt fantastisk. Nei, han er jo en sånn biohacker. Og det er jo også noe jeg har tatt inn i partiet da. Dette her med at vi burde tilrettelegge samfunnet for smartere valg. Fordi hjernen vår ikke er laget for å ta alle disse millioner av valgene som vi står overfor hver dag. Så de valgene skal du ta? For, nei, ikke sånn, altså, misforstå meg rett da. Sånn som på butikken for eksempel. Mm. Altså, hvorfor legger vi alt det vi synes er digg foran kassen? Altså, sånn, hvis jeg ser bilder av en Snickers, så kommer jeg til å ha kjempelyst på Snickers. Mm. Og mest sannsynlig kjøper det. Men hvis jeg ikke ser den, så er det veldig stor sjanse for at jeg ikke kjøper det. Ok, så du vil gjemme Snickersen bak et forheng, fordi at vi har vi er svake mennesker som ikke greier så kan vi ikke bare reprogrammere oss til å ikke velge den jævla Snickersen? Jeg tror det er mye vanskeligere for å si det sånn, og hvis du ser på folkehelsen, hvis ikke vi gjør noe snart, så kommer det til å være sånn at enten så er alle og jobber på sykehuset, eller så er de innlagt, eller så er de begge deler. Eller så er det bare jo ikke det. Ja, men nettopp, fordi at vi kan jo legge opp samfunnet på en smartere måte, sånn at det er mer tilrettelagt for vår biologi. Jeg går for en sånn shaming-modell, ja. Sånn der at folk går bare sånn, du kjøper det produktet der, ja, ok. Jeg er ikke så glad i barna dine. Ja, det går jo også an, men jeg tror ikke det vil gjøre susen i lengden da.
Sånn, du kjøper klemmepose til barna. Åja, ok, så du har ikke hørt på podcasten med Birger Spjus. Nei, du må bare gi barna dine det. Så gir de kreft og hele pakka, det jo bra det. Det. Men det jo sånn at i denne informasjonstidsalderen som vi lever i, så det jo også veldig vanskelig for folk å vite hva de skal stole på. Og sånn har det jo vært en god stund også at folk, altså, er fisk sunt, er det usunt? Sant? Bare sånn som de kostholdsrådene, sant? Ja, ja. Er kjøtt usunt eller ikke usunt? Men så er jo ikke kjøtt bare en ting, men det er akkurat sånn ingen som sier. Det er ingen som sier det. Kjøtt er jo, kan jo være, det er veldig stor forskjell på fenalår og ultraprosessert pølse fra Gilde. Mm. Men det er liksom, det skilles jo ikke mellom. Men det er jo lettere å finne ut av ting nå. Altså for 80-90-tallet så var det jo ikke, det var jo ingen som diskuterte det. Du fikk ikke adgang til liksom, mediene og sånne ting. Så da var det bare sånn, sånn som mine foreldre var sånn der, du kjøper det maten i butikken, og det er ingen som var ikke noen diskusjon om forskjellige ting nå. Nå er det sånn, du vet jo, altså hvis du er pass oppegående nå, så vet du jo hvilke seksjoner på butikken disse tingene her gjør deg ikke friskere og ikke slankere og ikke spesielt mer lykkelig, men det gjør kanskje lykkelig den kvelden hvis det er en sjokoladestang eller. Men sånn, altså, og de fleste har fått med seg vet jo at grandiosaen er mindre sunn enn en kyllingfilet eller en biff eller ja, men igjen så er det, du blir overstyrt, hjernen blir overstyrt. Ja, når du er på butikken, sant? Det er så mange valg, og så er du stresset, du er kanskje lav på blodsukker, du har vært på jobb lenge, du har ikke fortrent, du står der, du har en unge som skriker, sant? Det er ikke lett å ta gode valg. Nei, det er, jeg skjønner veldig godt, det er markedsføring, som jeg tror veldig mye er styrt av tid og pris, ja da. Så der, at det er jo mye lettere å hive inn den frossen greia i greia, så får du heller ta de kvisene på ryggen som straff. Det er akkurat det. Men du kan jo si, for eksempel frihet er jo noe jeg er veldig opptatt av. Og hva er frihet? Sant? Kunne drikke alkoholfritt i podcast, det er frihet. Ja, men det er jo mye dypere enn det da. Er det det? Ja. Jeg må spørre om en ting. Ja, okay, okay, jeg setter det er så masse på, vi må snakke om. Jeg setter frihet på hold. La meg åpne min Remarkable til en alt for dyr penge, synes jeg. Uff. Men den har jeg nå fått i en gave, og er veldig praktisk. Så jeg vil gjerne løfte fram Remarkable som et godt verktøy for podcaster. Men frihet skriver jeg her da. Du, nice. Før vi liksom borrer oss ned i generasjonspartiet, ja. Hva står det i, liksom dette kommer hele til å bli tull. Sånn. Må vi roe med dem alkoholfri drikkene borte nå? Ja, det skal jeg nå begynne å gå til hodet på meg. Ja, det går veldig fort rett inn i der det bobler. Det er jo stimulant, altså koffein. Det er jo en heftig drug det også. Jeg ser du er på kjøret. Så ja, koffein må jeg bare kule med. Jeg har mine demons jeg også. Ja. Som alle andre. Dæmoner. Ok, dæmoner kommer dit. Okay. Oi, oi, oi. Men liksom, hva er, i og med at du selv da, som generasjonspartiets ansikt og utad, så hva er alkoholpolitikken til generasjonspartiet? Skal du forby? Er du sånn, nei, hvis du synes alle skal nyte og kose seg med det, er det restriktiv politikk? Ekspansiv politikk? Jeg, altså, drikker mer? Jeg mener jo at vi må legalisere, og det har også partiet gått inn for. Nå er du på rus, ikke sant? Ja, generelt. Altså, jeg mener at mennesker har ruset seg til alle tider, og det er naturlig. Vi må heller begynne å snakke om langtidsbehandling og erfaringskonsulenter som vet hva de snakker om, og ikke sende folk til sånn halvdøve psykologer som bare sitter og jatter og ikke hjelper dem med noen ting. Hva er det partiet skal legalisere av rus, da? Det har jo vært en veldig sånn het dialog på disse tingene her da, for det er jo, altså forskning på cannabis fra andre land da, viser jo at det i hvert fall hadde vært greit å legalisere og sette, som for eksempel altså gjennom et apotek eller monopol, vinmonopol da, typ, sånn, selger det der. Men når det gjelder andre rusmidler, så handler det vel mer om å avkriminalisere bruken, og så få stoppet import. Og da snakker vi om disse kokain og disse veldig svært avhengighetsskapende stoffene da. Mm-hmm. Mens når vi snakker om LSD og psilocybin og det heter, sopp generelt, ja. Så har jo de vist, masse forskning som har vist at her er det masse spennende i forhold til traumebehandling for eksempel, så burde vært sett nærmere på. Mm. Så der burde man jo se på det i behandlingsøyemed. For eksempel, jeg vet jo at det gjøres med ketamin. Og jeg vet om flere som har blitt reddet av ketaminbehandling. Men de har gjerne måttet dra til England, for eksempel, for å få det da. Men jeg tror det er en klinikk i Oslo. Men, så driver vi det nå. Men tenk deg, altså, alle de som vil ha en fordel og oppside av at rus legaliseres for et bedre liv og så videre, men alle de som også ikke håndterer da, skal vi si, friheten og kunne liksom ruse seg, altså, som er da foreldre eller ingeniører eller leger. Eller så, ja, og da er vi inne på det spennende, det som jeg liker, og det er
hvorfor ruser folk seg? Hva er liksom de dypere årsakene? Og da begynner vi å snakke om... Nei, men ikke så enkelt. Jeg tror det handler om hvordan vi har innrettet samfunnet vårt. Og jeg tror ikke vi har innrettet det på en god måte for menneskelig utvikling og vekst i bevissthet, skjønnhet, kjærlighet, alle de tingene. Du kan si at vi henger nå igjen i en hengemyr fra den industrielle revolusjonen, mm-hmm. mens vi har beveget over i informasjonsalderen. Så alle systemene vi har i samfunnet i dag, og tankegangen til veldig mange mennesker, og offentlig sektor og alt, det er gjennomsyret av disse her tankene og ideologiene fra 1800-1900-tallet med industriell revolusjon. Hva er det som er gærent med de ideologiene og tankene? Hvis du ser på politikken i dag, så henger ikke den med den teknologiske utviklingen, innovasjon og alle disse tingene. Og det kan den heller ikke gjøre når vi baserer oss på tankesett fra et annet århundre, der vi ikke hadde dette. Noen eksempler, altså noen ting som ikke reguleres med når du er for hardt eller for lite, eller? Altså generelt, politikken er nå alt for, altså dette kan sikkert de fleste kjenne seg igjen i, alt er for komplisert. Det enkleste er ofte det beste. Det har jo bygget seg ut til et monster. Mm. Altså helsevesenet, 80%, siste gang jeg sjekket SSB, 80% av det som behandles, det er livsstilsrelatert. Sykehus er veldig god på traumebehandling, akuttmedisin. Jeg har jo selv jobbet på sykehus, som sekretær og som sykepleierstudent. Og, men når det gjelder livsstilssykdommer, så må man ta tak i det lenge før. Mm. Og det er litt sånn som jeg sa i sted. Enten så kommer alle til å jobbe ved sykehuset, eller være innlagt, eller begge deler, hvis vi fortsetter sånn som det er nå. Mm. Og vi har jo de høyeste tallene i verden på sykemeldinger. Og det handler om hvordan vi har tilrettelagt samfunnet vårt, og vi har alle muligheter for å gjøre det på en annen måte. Og det er derfor vi er annerledes i dette partiet, for vi baserer oss ikke på disse gamle, utgåtte ideologiene. Vi baserer oss på en holistisk ideologi, hvor vi tar inn mange flere aspekter til menneskelig vekst. Vi snakker om vekst i kvalitet, bevissthet, skjønnhet, harmoni, disse tingene. Og da handler det om å gå fra en stor industritankegang, der hvor man har store factories som driver og sender ut varer over hele verden i store forsyningskjeder, som er veldig sårbare for angrep, til at vi bruker den høyteknologien som vi har tilgang på i dag, i små skala i lokalsamfunnet. Da kan vi bygge selvforsyning og sikkerhet nedenfra og opp. Det er frihet. Frihet er mangel på tvang, men det er også frihet til å ha selvstendige tanker. Og det handler om økt bevissthet. Så dette er jo en helt ny tanke, så dette kommer til å ta litt tid å formidle til folk. Men hvis vi skal ikke ha en oljeindustri, ikke en fiskeindustri... Det er ikke det jeg sier. Jeg sier at vi må jo ta dette stegvis. Mm. Sant? For om det blir en suksess eller ikke, handler veldig mye om overgangsordninger. Og hvordan man gjør overgangene. Så det vi ser for oss er at vi må begynne med pilotprosjekter i små byer. Mm. Men det haster, fordi at vi lever i en veldig urolig verden. Så dette skulle egentlig vært begynt på i går. Men nå er vi jo i hvert fall her nå. Mm. Så da vi setter i gang nå. Men sånn høyt, altså, selvforsynte byer, tettsteder, mm. altså, hva slags høyteknologi er det du tenker på da? For eksempel aquaponics, hydroponics, du kan ha vertikale veksthus. Det er altså forskjellige teknologier som baserer seg på jordbruk uten jord, da. Der hvor du på en måte lager et eget økosystem. Mm. For eksempel aquaponics, da har du fisk, som inngår i økosystemet, i vann, og så er plantene gror opp og der, lever av den næringen, og så kan du ha det i vertikal form, i stedet for at det er liggende, sånn som det er i tradisjonelt landbruk. Mm. Da kan du utnytte arealet i mye større grad, og få mye større avlinger. Og dette her kan du ha i alle byer. Du kan være selvforsynt med grønnsaker, frukt og bær, året rundt. Du slipper forsyningskjedene. La meg bare trekke frem at i år, så var det Norsk Sikkerhetsmyndighet trakk frem i sin rapport, som den største trusselen forsyningskjedene våre. Fordi at hvis noen velger å begå terror mot et av de mindre leddene, så sitter vi der uten mat da. Mm. Så Norge er svært sårbart for dette, fordi vi har aktivt bygget ned all form for selvforsyning, både når det gjelder mat, strøm, når det gjelder medisiner. Vi har ikke lenger et eget medisinaldepot, og dette er veldig alvorlig. Og måten vi kan gi folk tilbake makten sin, sånn demokrati, folkestyre, er det det betyr,
det er å bygge nedenfra og opp. Frihet og selvstendighet bygges nedenfra og opp. Og jeg mener at politikk, og jeg studerer jo rettsvitenskap, og det er jo, for å si det rett ut, et helvete. For det er så komplisert. Mm. Og det trenger det ikke å være. Så jeg tenker det enkleste ofte det beste. Vi må se hvordan vi kan gjøre det enklest mulig. Men for den selvforsyningsgraden er jo veldig, veldig lav. Det er, vi har jo noen av den laveste graden i hvert fall Europa og nesten verden også. Det tror jeg liksom, det er vel snakk om at det kanskje kommer ned i 25%. Jeg tror altså, jeg husker ikke vi har snakket om hva Marit eller Anders Nordstad. Ja, de kan sikkert masse om det. Jeg følger jo begge de to. Jeg synes de er veldig flinke. Mm. Masse fornuftig å komme med. Og ja, jeg tenker jo også at jeg vet heller ikke hvilken prosenten ligger på nøyaktig, men jeg vet at det er svært dårlig. Mm. Og jeg vet at de nettopp fjernet kornlagrene våre. Det var noe snakk om at de skulle opp igjen, men det har ikke skjedd noen ting på den fronten. Mm. Så i tillegg så har du jo tilfluktsrommene våre. De er jo ikke satt i stand overhovedet. Så hjelper jo lite å vite hvor de er hen. Det er jo ingen vits å dra dit. Hva skal det være som egentlig, bare som er, hva skal egentlig tilfluktsrommene egentlig inneholde? Er det sånn nødrasjoner og alt mulig for å overleve i 48 timer eller vann? Og ja, altså for det første så mener jeg, nå må dere bare, altså dette husker jeg ikke helt, men jeg tror det er at det tar 72 timer for kommunen å gjøre det klar, fra signalet går. Mm. Og det er jo 3 døgn, det er ikke det det? Altså det er jo ganske lenge. Mm. Så det er jo nummer en. Så skal det jo være egentlig mat og vann og diverse, og du skal klare deg der i hvert fall noen dager, og så er det jo liksom hvis det, mm, hvis det skjer noe. Men altså, bomber, sånne ting. Jeg lurer på liksom hvordan det funker med tilfluktsrom. Sånn, de stedene som vi har hatt sånn, i Europa, da, sånn, med Ukraina nå sist, og vet ikke, sånn, Jugoslav og sånt, at jeg ser for meg hvor at tilfluktsrom er en slags sånn midler, så jeg vet ikke, sånn et, noe som et ser for en sivilisasjon, altså befolkningen går inn i frykta i starten, men så normaliserer krigshverdagen seg så mye at når det kommer krigsalarmer og bombefly eller invasjon, så tror jeg folk bare, som bare lever i det. At man faktisk til slutt blir så mettet og setter seg i det tilfluktsrommet, at man er sånn, ok, men hva enn som skjer, så er det ikke sikkert det er så mye tryggere i det tilfluktsrommet enn det er kanskje å sitte utenfor. Hva vet jeg da? Men det er sånn, det er, jeg er litt nysgjerrig på det mentale, liksom, psykologiske med tilfluktsrom. Jeg blir gjerne med deg på en sånn befaring. Ja, hvis vi kan dra. Mm. Ja, jeg liker sånne ting. See it for myself. Det er noe helt annet enn å bare høre det fra andre. Og ja. Jeg pleier å si at jeg har levd 4 liv, for jeg har levd veldig mye. Du husker jo ikke hvor gammel jeg er. Men jeg har jo avslørt hvor gammel jeg er, så da må du avsløre for lytterne hvor gammel du er. Ja, for jeg har sagt det til deg. Ja, jeg har det. Jeg husker det veldig godt. Vi må fortelle det til lytter. Ja, men du sa til meg på bussen at det var ikke nok følelsesaktivering når jeg sa det. Ja, men min hukommelse er litt sånn komplisert, for å si det mildt. Så det er, jeg husker en del, men det er ofte sånn de rare tingene i livet som man husker av sånne ting, er ofte knyttet til en sånn syk situasjon, eller at du er et spesielt sted. Ok, men skal vi gjøre et eller annet sykt da? Bare sånn at vi husker det. Skal søle en kopp, eller det er jo ikke så sykt det da. Du skriker ut, så kommer vi ut og husker det alle sammen. Kan jeg skrike her? Ja, men det blir så dårlig lyd. Podcast og skriking hører ikke sammen. Da blir vi i naborommet litt bekymret hvis du begynner å skrike. Ja, tenk, og så kommer de inn, og så blir det liksom en hel situasjon. Så, men vil du si det? Skal folk gjette, eller skal vi holde på pinebanken? Hva er gøyest? Nå gjør vi det veldig, nå gjør vi en veldig stor greie. Ja, det er jo en stor greie også. Det er jo min alder for pokka. Men er du, legger du mye i åringene dine? Nei, jeg legger mye liv til årene, så det er jo det. Ja. Jeg har levd ekstremt mye for mine unge år. Så du jobber 10 år i helsevesenet? Ja. Ikke sant? Du begynte å jobbe i helsevesenet når du kanskje var 20, ja. 19-20 eller noe sånt. Og nå er du, da er du begynnelsen av 30-årene da. Ja, kanskje. Ja. Skal du si det? Jeg vet ikke, skal du huske det da? Nå skal jeg huske det, skal jeg konsentrere. Klarer det? Hold meg i hånd da, skal jeg si det til deg. Ok. Hold meg i hånd? Ja. Jeg er 30. Ja, men det var ikke så gærent jeg da. Jeg ble 30 år, så jeg hadde rund dag. Har du blitt 30? Jeg ble 30, 7/7. Oi, det var ikke så lenge siden. Nei, det er det ikke. Gratulerer på etterskudd. Tusen takk. Hvordan ble du feiret? Du, jeg, det er jo sommerbarn, så jeg er vant til at alle reiser vekk. Og sånn. Så jeg hadde jo tenkt at jeg bare skulle spise en bedre middag med familien. Ja. Litt vildskutt hjort og litt sånn der. Deilig. Jeg er litt gjort på. Ja, men så kom jeg der da, så hadde de laget surprise party. Ok, ja, så det var stas. Det var skikkelig hyggelig, og mamma hadde laget så mye god mat. Men de hadde jo hengt opp sånne svære ballonger hvor det stod 30.
Altså, men du henger opp i alder, altså du... Nei, men jeg synes jo det så litt teit ut. Og så var mamma sånn, sitt, sitt der under ballongene. Ser veldig bra ut i parentes da, når du er politiker, det skal være liksom... Men også, nå ja, det kan du si. Neste år kan du etter Arendalsuka gjøre rent bord der, så er det sånn ja. Der... Neste uke, så er det neste år. Det. Så står det 30 i parentesen, det er sånn, det gir litt tyngde. Ja, det er sant. Ja. Det er sant. Og så kan du gange det med 4, på grunn av alt jeg har levd meg gjennom. Jeg har jo en veldig spesiell fortid. Du vet at du kvikner alltid til i inboxen når jeg sier sånn, jeg orker ikke for mange unge politikere i maktposisjoner, for man må ha levd litt, man må ha et erfaring på baken, og så driver å kjøre 20-åringer inn i statsrådsposisjoner. Jeg liker det ikke. Vi kan ha noe av det. Vi har jo vedtatt at vi ikke skal ha yrkespolitikere. Vi arbeider jo effektivt mot det. Det er jo en av tingene. Vi vil at, det var jo mange av disse gamle filosofene, og leser en del filosofi, er jo en liten filosof selv, og de hadde for eksempel Platons ideverden, og altså, han snakket jo masse om at ja, folk burde ha 15 års arbeidserfaring før de skulle bli politikere, og de skulle ha utdanning og sånn og sånn, og så hvis de bestod disse prøvene, så kunne de få være liksom, og de fikk heller ikke ha gifte seg med noen. Liksom, jeg vet ikke om de gjorde det på den tiden. Men de fikk ikke lov til det. Det var masse de ikke fikk lov til, for de skulle ikke la seg bestikke. Og det er jo ganske interessant, sant? Så... Det var jo bedre å gifte seg enn å bare ha seg rundt, da. Ja, det kan du si. Altså, alle også... elsker riene, bare sånn. Ja, altså bare masse dritt på deg, og du, masse trusler og utpressing, og det var mye bedre å bare gifte seg. Ja, det er sant. Men det var sikkert lettere å holde ting skjult på den tiden, for det var jo mindre overvåkning. Nei, hva sa du? Var ikke noe Twitter? Nei, det er det. Var ikke Jodel? Det var det. Det var en kompis meg som drev og søkte opp masse greier på her på Jodel. Jeg visste ikke at det var så mye greier, men... Nei, det er helt ekstremt. Altså, gjør du det samme? Søker opp deg selv på Jodel? Nei, det har jeg sluttet med. Altså, det er mitt forhold til... Så du har gjort det, altså? Jeg har gjort det. Mm. Men, eller ikke på Jodel. Nei. På Jodel? Kan man søke seg opp på Jodel? Nei, tydeligvis. Jeg har ikke søkt meg opp på Jodel, men jeg har googlet meg selv. Ja. Men, ja, hva var det jeg skulle si? Jo, mitt forhold til sosiale medier, det er rett og slett at jeg skrudder alle varsler, scroller ikke, jeg går bare inn, legger ut ting, og så hvis det er noen mennesker som jeg er opptatt av at disse har lyst til å støtte og bringe frem, så går jeg ofte inn på deres profil og liksom liker innholdet deres, eller gjør ting som kan bedre algoritmene for de da. Mm. Så, for det, altså, sånn, jeg tror det var i går eller i dag hørte jeg at forskning fra, jeg tror det var 2021, viste at vi bruker like lang tid på skjerm som vi bruker på sove. Altså, og dette er helt vanvittig. For det handler jo om oppmerksomheten din, det handler jo om energiøkonomi, så jeg liker å si det da. Der du legger energien din, det vokser. Og det er jo derfor jeg er så opptatt av, når det gjelder politikk, å ikke drive og snakke om alle mulige andre narrativer. Og snakke om, hva er det de holder på med? Tror du det blir sånn? Tror du det blir sånn? Så sier jeg det helt irrelevant. Jeg er opptatt av å skape. Fordi når du skjønner at alt skjer her og nå, altså på et sett og vis er jo både fremtid og fortid illusjon, for det er jo alltid bare her og nå. Og når du skjønner det og virkelig kommer til bevissthet i øyeblikket, så har du en helt sinnssykt skapende kraft. For du skjønner at ting må bare gjøres. Så du har hverken depresjon eller angst? Nei, men jeg har hatt det før. Har du hatt det? Så jeg har full forståelse for hvordan det er. Begge deler? Ja, jeg har jo jobbet meg gjennom, altså, herregud, min far druknet jo. Jeg slet jo veldig rett etter det. Men siden jeg har vært gjennom tidlig i 20-årene og har angst, og jobbet meg gjennom det, og bare lært så utrolig mye om meg selv, og tittet i alle de mørke hjørnene av mitt vesen, så gikk det fint. Jeg visste hva jeg måtte gjøre, sant? Jeg dro til psykolog, arbeidet med meg selv, mediterte, trente, spiste godt. Så kommer jo ting på stell igjen. Så det er veldig interessant, synes jeg, med psykisk helse. Og jeg føler ikke at folk får god nok oppfølging i dag i helsevesenet. Det er et svært problem. Vi trenger erfaringskonsulenter, folk som vet hva de snakker om. Vi trenger en mer holistisk tilnærming. Hva med det Torkel Færhus sier, at vi er alt for flinke til å liksom, plukke folk opp og behandle dem når de har blitt syke, i stedet for å liksom, ikke gjøre dem syke? Jo, altså det er mye sannhet i det også, at det er mye sykeliggjøring. Jeg kan jo fortelle deg hva som skjedde når min far døde. Da fikk jo jeg beskjed om at jeg måtte ta piller, fordi at jeg ikke fikk sove. Ja, og da var det gått 2 måneder etter han hadde druknet. Og vet du hva, da sa jeg til dem, unnskyld meg, men dette er en helt normal reaksjon på en helt unormal hendelse.
Og det eneste jeg trenger, det er tid. Og det måtte jeg fortsette å si til psykologen min. Det er jo helt sprøtt. Det er jo helt sykt. For de ville bare som, de ville jo krysse at, ok, nå har vi gjort noe for deg. Ja, det er akkurat det. Så på den måten, det er en balanse i disse tingene. Og det er derfor jeg sa innledningsvis at ikke bare send folk til alle mulige sånne humbug-psykologer som har den titel. For du kan, altså alle kan jo studere psykologi nesten, og så... Men å være en ordentlig psykolog og faktisk hjelpe folk, sånn som for eksempel Ingmar Wilhelmsen har gjort, han hypokondalegen, han er jo utrolig flink. Mm. Det skal jo noe mer til. Så, men ja, jeg tror at god helse og alle disse tingene, de begynner lenge før. De begynner allerede når vi er bittesmå. Så det er derfor jeg sier at vi trenger å omstille samfunnet. Vi trenger en deep adaptation på across the board, for å si det sånn. For jeg liker å switche over til engelsk. Du må holde på norsk. Ja, vi tenker sånn, etter vi er ferdig med Norge, og vi har klart denne vanvittig kule omstillingen, og vi har et mye bedre samfunn, så kan vi hjelpe resten av verden med omstillingen deres. Kan vi hjelpe lytterne og se noe som plasserer, for det er alltid sånn, det er alltid rart, det er vanskelig å plassere det på en slags politisk akse, eller kan man si at det, er det litt på venstre siden, er det litt på høyre siden, er det litt konservativt, er det liberalt, er det sosialisme? Altså her er jo poenget, og dette var det jeg prøvde å forklare innledningsvis, men jeg har jo skjønt at det er veldig vanskelig å formidle dette, men de andre partiene baserer seg på ideologier fra industritiden, sant? Det gjør ikke vi. Og vi går på de overordnede rammene for det politiske spillet, som nå dreier seg om en maktkamp, en markedspolitikk. Hvilken saker kan vi plukke? Hva kan vi krangle om? Og så bidrar media inn. Hva er interessant å krangle om? Og så er det bare... Velgerne får jo ingenting tilbake. Men tenker du da at det... Dette må jo endres på. Vi kan jo ikke ha det sånn. Men vil du også da innføre et mer direkte demokrati da, med folkeavstemninger og den type ting? Vi vil jo ha folkeavstemninger, ja. Og så er det jo dette som jeg sa innledningsvis, med å bygge sterke lokalsamfunn. Så må jo alt som har med lokalsaker å gjøre, få være opp til lokalsamfunn å avgjøre. Men dette er jo mye å wrappe hodet sitt rundt, for det er jo en helt annen måte å tenke samfunn på. Hvis du tenker deg at du har det meste du trenger i nærmiljøet, sant? Så når du først reiser, så er det for pleasure. Det er ikke fordi at, når, altså det er ikke noe behov for stor varetransport for det meste, fordi du har det du trenger rundt deg. Så kan du også i mye større grad, altså vi hadde ikke trengt å holde på med alt mulig, sånn så strømpolitikken nå, det er jo bare kaos. Så, men dette dreier seg jo også å komme over i en dialogisk modell, og slutte med denne debattkulturen som er helt... Altså, den skaper bare... Altså, når du har alle disse ulike ideologiene, sant? Som det er i de andre partiene, så setter du opp mot hverandre, så får du sterk gruppetilhørighet, sånn som du ser i mange av partiene. Dette skaper stor splittelse i samfunnet. Og det er vi ikke tjent med. Vi trenger samle lederskap, vi trenger å løfte blikket, og det må både media og politikerne bidra til, at vi løfter blikket og snakker om hva slags samfunn ønsker vi å utvikle, for oss selv, for våre barn og barnbarn, og for de som er gamle i dag. Men det er jo er ikke det, hvis man tar Rødt og FRP, da, så mener jo begge partiene at de har en modell og en struktur og noen tanker og ideer om hvordan de skal faktisk skape det beste samfunnet. Og det har de, men hør nå her. Dette, politikk er et evighetsspill. Jeg hørte denne episoden hvor du snakket om evighetsspill og målbasert spill. Og politikk er et evighetsspill. Og derfor når de har en modell, som er tuftet på en gammel forståelse av hva som ville være et idealsamfunn, som ikke har kalkulert inn teknologi og innovasjon som kommer, så vil ikke det fungere. Det er ikke sånn at vi bare kan implementere en av disse, og så har vi idealsamfunnet. Politikken for fremtiden, den må være dynamisk. Den må være så bevegelig at den fuser med teknologi og innovasjon på en sånn måte at folk er tjent med det, og at de ikke henger sånn som de gjør nå, og det er alt for vanskelig. Folk kan ikke bidra. Men det er et evighetsspill, men det er jo også uunngåelig et målspill også, i og med at man skal, sånn som ting er rigget nå, så er det jo budsjettforhandlinger, det er et statsbudsjett, man skal endre regjeringer. Ja, sånn som det er nå, men igjen, vi må ikke fokusere på hvordan det er nå, vi må fokusere på hvordan vil vi at det skal være, for det er det jeg kan bidra med, en ny visjon for en ny tid. For jeg har gått i disse systemene. Sånn, det hører jeg litt sånn, dette er jo sånn, er dette da en, skal vi si, en ny form for revolusjon da? At du vil snu opp ned på ting, eller begynne å rive alt ned og bygge det opp igjen? Det vil bare ha en deep adaptation, en omstilling av samfunnet til gunst for alle, for både menneskene og miljøet og dyrene,
og demokratiet. Altså, jeg studerer jo rettsvitenskap, som sagt, og det står jo ikke godt til. Det er jo ikke sånn at alle borgerne kan få prøve sakene sine for en uavhengig domstol. Det er jo ikke sånn i Norge i dag. Folk har jo ikke råd til det. Det er jo kjempedyrt. Vi har jo en av de dyreste domstolene i hele Europa. Og hvem er det som forstår disse lovene som skrives? Mm. Når lover skrives så dårlig, er de da noe bedre enn hemmelige lover, når folk ikke forstår de? Ja, så rett, men det er jo altså, at det er for vanskelig for folk flest å for eksempel gå til rettsak på den parkeringsboten de har fått, eller en annen, skal vi si, diskurs. Altså, det beste eksempelet er jo for eksempel disse byggesakene, strandsaker. Akkurat. For eksempel i Bergen, så blir jo folk bedt om å rive bryggene sine i hytt og gevær, fordi de er 10 centimeter for høy, liksom. Mm. Altså, unnskyld meg. Mm. Noe så dumt. Altså, men da, ja, ok. Og så står de i en sånn her kabal med kommunen, og noen av disse byggesakene er skikkelig ille. De kan vare i 10 år. Så det er skikkelig gale, og de spiser jo opp av privatøkonomien. Mm. Og så, vi kan jo si det også da, at i forhold til økonomi, så ønsker vi jo også at kapitalismen skal litt tilbake til det den en gang var. Fordi hvis du fortsetter sånn som det er nå, så kommer det til å... Altså, du har jo litt i tendensen allerede at det inngår i et oligopol, at makten samles på få hender, ja. Og så spiser de opp nye bedrifter. Altså disse store verdensaktørene. Mm. Mens når du hadde, altså helt i begynnelsen med han sosialøkonomen, han filosofen, hva han heter, Adam Smith, så, jeg tror det var Adam Smith han het, så var jo dette en mye mindre, det var en lokal skala, og da visste jo de som satt i banken, hva de investerte i, hvilke mennesker de investerte i. Du hadde, økonomien var helt annerledes. Så vi må litt tilbake til det da. Mm. Så må vi tenke vekst på andre områder. Det høres ut som, altså, kan man sette en liten merkelapp på Generasjonspartiet som... Vil du så gjerne ha en liten merkelapp? Kan jeg få lov? Ja, hva vil du sette på det da? Det høres ut som det er en veldig liberal tankegang rundt veldig mange ting da. Nei, men liberalismen er jo også en form for ideologi. Altså, dette er jo... Kanskje du heller, altså det vi har sagt, dette partiet er tuftet på fornuft, enhet, frihet og utvikling. Sant? Så for enhet er noe ganske annet enn helhet. Fordi materialismen har jo liksom, du vet, de dissekerte frosker og alt mulig, og så de på alle delene, for de prøvde å forstå. Men du kan aldri forstå helheten ved å se på hver enkelt del, og så sette den sammen igjen. Du må se på enheten, mangel på oppdeling. Så det er det, hvis vi kan se på, altså jeg ser jo på samfunnet akkurat som klokkeverk inni hodet mitt, og så ser du det, hvordan alt virker, det er jo mekanismer, dette skrur på den, og så den skrur på den, altså sånn ser jeg det liksom går. Mm. Det er systemtankegang da. Men hva er den direkte motsetningen til Generasjonspartiet da? Alt altså, som er i dag. Altså, men kan du... Alle de etablerte. Alle de etablerte ja, partiene? Ja, fordi at de har feil middel. Det kommer ikke til å funke. Det funker ikke i denne tiden her. Men alle partiene nå er en direkte motsetning til... Altså, det blir jo det da. På alle hvis, ting? Ja, men hvis du dykker ned og ser på enkeltsaker. Fordi vi også må jo forholde oss til systempolitikken, så lenge den er sånn som den er. Da kan du jo finne likheter med hva som helst. Mm. Men poenget her er å løfte blikket og se på visjonen. Vis meg et annet parti som har en visjon for Norge og Norden. Det finnes ikke. Så det er derfor jeg er her. Og jeg har visst at jeg skulle hit, helt siden jeg var liten. Mm. Så dette er noe ganske annet. Men, sånn som ting er rigget i dag, da. Og for at liksom du skulle helt tatt få mulighet til å gjøre noen som helst forandringer, skape noen endringer, og gjøre noe med liksom de politiske strukturen, da. Ja. Så må det jo også være... gitt dagens system, så må du ha da et visst antall stemmer for å komme liksom inn i maktkorridorene. Det stemmer. Så la oss si at, la oss spille spill hvor du faktisk kommer inn i maktkorridorene, enten kommunalt eller på et stortingsvalg. Hva skjer da? Altså for å si det sånn da, nå har jo vi klart å stille liste i kommunevalget i Bergen. Mm. Så jeg stiller jo som første kandidat der. Men vi har jo sett at, det er jo veldig morsomt, for dette er jo et lokalvalg. Men vi konkurrerer ikke på like vilkår som de etablerte partiene. Mm. Vi får ikke være med. Vi blir utelatt fra alt fra målinger, skoledebatt, valgomater, alt mulig. Og det er ganske hårreisende i et lokaldemokrati,
eller et lokalvalg, fordi at nå har vi jo en regjering, mindretalsregjering, men de har jo snakket om desentralisering, sant? Senterpartiet og sånn. Mm. Og så likevel så bidrar de ikke til det som faktisk er veldig sunt i et lokalsamfunn, og det er jo at folk engasjerer seg. Mm. For hvordan kan folk engasjere seg i politikk? De kan stille lister i lokalsamfunnet sitt. Mm. Og nå er det mange som har stilt lister i Bergen. Da må de få konkurrere på samme vilkår som stortingspartiene, for dette er ikke et stortingsvalg. Mm. Jeg er helt enig med, altså, hvor skal terskelen gå da, hvis man har en drøss med nye partier som til dette kommunevalget? Som da stiller. Altså, hvor skal terskelen gå? Skal man ha en... Noe likebehandling selvfølgelig. Men skal det være noen visse kriterier? Men hvorfor skal det det? Altså, hvis du vet, det er et helt nytt parti som da, altså, som har en... Ja, men lokaldemokratiet handler jo om menneskene. Ja. Så hvis du har 30 nye partier da, skal det være en viss terskel der for å kunne liksom delta i en debatt, eller kunne delta i noe som helst? Men det er allerede en terskel, og det er jo at du må samle inn stemmer. Ja. Eller sånn, ikke stemmer, beklager. Du må samle inn underskrifter. Ja. Og det klarte jo vi, og det har de andre også klart. Og da har vi klart den terskelen. Det er den terskelen som er satt. Og når du ser bildet som er malt opp her, i tillegg, de holder på å endre på valgloven, så det skal bli vanskeligere å etablere nye partier neste år. Mm. Eller var det mot 2025, en av delene. Men i hvert fall, så danner jo det et litt stygt bilde når det gjelder lokaldemokrati da. Mm. Det liker ikke jeg. Hva er det som innebærer i det lovforslaget der da, at det skal være flere underskrifter, eller bare seier å få laget noe, eller hva er det som går bare? Nei, det er flere momenter, men det verste synes jeg er det at du skal gå fra å måtte samle inn 5000 signaturer til å samle inn 10000 signaturer, og, Wolfgang, de skal samles på papir. Ja. Med fysisk underskrift. Så bank-ID er ikke godt nok? Nei, jeg har tatt med papir, så du kan få skrive den på min liste etterpå. Selvfølgelig. Men det er jo sånn... Hvis du vil. Vi skal jo identifisere oss i alle mulige. Altså, myndighetene vil jo at alt skal gå igjennom, at du skal ha digitale penger, digital identitet, alt mulig sånt, men det skal fortsatt underskrives på papir. Det er sant, det er sant, det gir ikke mening. Det er jo... lettere å fake det enn å... Jeg vet det, og vet du hva, jeg ringte departementet, og jeg sa, kan vi lage vår egen digitale signering med bank-ID? For vi har noen i partiet som er veldig flink med IT. Mm. Nei, det kan dere ikke. De sa det må være på papir. Mm. Men kanskje er det en så lenge, eller tror du det, tror det bare blir... Nei, jeg spurte også om det var liksom, men det var ikke planlagt at de skulle endre på det. Det de har planlagt er jo å gjøre det vanskeligere å etablere nye partier. Mm. Men hele denne måten politikken er satt opp på i dag, altså bare se på for eksempel dette her med klima som de holder på med. Sant? Så er det jo sånn, det er sinnssykt mye grønnvasking. Det er ingen av våre politikere som egentlig tror på det de selv holder på med. Det har du jo sagt rett ut på denne her partilederdebatten som nettopp var i Arendalsuka. Ok, hva ble sagt det? Så jeg husker ikke ordrett, og det er for dumt å liksom prøve å... Men altså, det var sånn at det var vel bare statsministeren som sa at han hadde troen på at dette gikk an. Ja, og det sier jo litt. Og nå liksom Paris-målene. Ja, ja, så jeg tenker det er helt feil måte å tenke på. Vi må tenke, nå må vi over, vi må omstille oss, vi må vekk fra disse gamle ideologiene til en annen tidsepoke. Så må vi over i noe mer dynamisk, og vi må bygge høyteknologi i småskala, vi må bygge selvstendige byer, vakre byer, vi må ha vekst i ting som ikke er materialistiske, vi må ha vekst i bevissthet, vekst i skjønnhet, i kunst for eksempel, disse tingene. Men du sa at det der med å konkurrere på like vilkår, det er jo et veldig gyldig poeng, men det jeg jo egentlig spurte om var jo, hvis vi spiller spill, at du kommer å få akkurat nok stemmer til å få innflytelse i Bergen kommune, hva skjer da? Første jeg kommer til å prøve på da, det er jo rett og slett å få til et av disse veksthusene i Bergen. Mm-hmm. Da har jeg sett meg ut en tomt i Åsane, som jeg har lyst til å ta. Så du skal annektere? Ja, for å drive veksthus for innbyggerne. Sånn hvorfor akkurat Åsane da? Fordi at det er en bydel som har blitt veldig underprioritert. Hmm. Jeg er veldig opptatt av mennesker og perspektiver, fordi at jeg vet at jeg har beveget meg på så mange sider av spørsmål i livet, og jeg har endret mening på ting så mange ganger, så jeg har skjønt at det mamma sa til meg, det var sant. Mm. Sannheten er som et fjell. Den kan ses fra mange sider. Alle perspektivene bygger opp fjellet. Så jeg er interessert i å snakke med mennesker. Og dette er noe folk ønsker, og Åsane er veldig klar for noe sånt. Mm. Og de fortjener noe sånt. Og bare tenk på disse veksthusene. Du kan også bygge de sånn at du kan ha hyggelige parker der inne. Mm. Du kan ha kafé der inne.
Og dette, det gjøres jo allerede i andre land, så vidt jeg vet, Belgia for eksempel. Så hvorfor ikke her? Hvorfor ikke starte med dette nå? Mm. Dette er jo smart. Så la oss si Venstre og MDG er helt med på det, og så tar de den eierskapet den tingen der også, og så hva, ja. Hva andre ting da enn på en måte bare den grønne politikken da, tenker du? Men dette er jo en helhet. Altså alt samspiller jo med alt, så... De har jo ikke visjonen igjen. Alle disse partiene har jo bygd seg opp til store kjemper som er vanskelig for å bevege seg og omstille seg. Så jeg velger å fokusere på vår visjon og det vi skal utrette. Og så er ikke jeg så opptatt av hva alle andre holder på med. Hvis de forstår at dette må til, og de vil være med og bygge dette, så er de hjertelig velkommen. Og dette er felleseie, det er ikke bare mitt, det er alle sitt. Men hvis du kommer da så vidt innenfor, liksom, hvis du får et minimum med stemmer og kommer inn liksom, i maktens korridorer, så da er det jo også et sånn typ, skal du spille på lag med disse partiene og disse sakene, vil du støtte her, vil du den type ting, eller så vil du da operere helt på siden av de etablerte partiene, hva de holder på med, og prøve liksom å snu. Det første jeg skal gjøre, det er å snakke med menneskene. Vi må snakke sammen. Dette handler om dialog. Og det er blodig alvor nå også, hvis du ser på hvor urolig verden er og alle disse tingene. Mm. Det er blodig alvor nå, og det er noe vi må handle. Vi trenger handlekraft, vi trenger å samle oss, vi trenger å samle oss om nye visjoner, og folk må slutte å bry seg så mye om hvem som kommer det, og hvem som ikke kommer det. Vi må samle oss om noe felles, og se hva vi kan skape. Og så må alle skjønne at det er felleseie. Så tror jeg dette skal gå helt fint. Hva med finans og skattepolitikk og sånn da? Hva tenker du? Ja, det er jo ekstremt vanskelig. Jeg synes jo vi er overskattet, vi er jo nedsyltet i skatt og avgifter. Men der igjen, på grunn av byråkratiet, det krever jo veldig mye penger å drifte et slikt byråkrati. Hører jeg da altså mindre avgifter og skatter, og som jo da igjen også da blir en mindre stat, at vi skal bygge ned staten? 100%, som jeg sa, enkleste er ofte det beste. Og dette har jo vokst seg ut til et helt sinnssykt monster. Mm. Så jeg tror ikke vi er tjent med det i lengden. Det er, ja, så definitivt. Og da kommer motparten og sier seg, men har du lyst til å bygge ned velferden du da, Gida? Nei, men se på at mye av velferden er jo basert på at folk blir syk. Og hvorfor blir folk syk da? Mm. Sånn, det har vi allerede snakket litt om. Det er jo etter... min betraktning er fordi at samfunnet er innrettet på sånn måte. Mm. Mye av det. Ja, det er friske takter da. Altså, det er vel de andre her som vil bygge ned staten da. Det er vel kanskje liberalisten eller INP, eller i hvert fall ingen av de etablerte selv, ikke FRP eller Høyre, er vel sånn spesielt interessert i å bygge ned staten, virker det som da. Men har de visjonen? De har nok av visjoner. Er det noe som finnes nok av ute i det landet her, så er vel visjoner og... Men det baserer seg på gamle tanker og gamle tankesystemer som tilhører en annen tid. Så men konservatisme er ikke du så fan av dem andre? Altså for å si det sånn, alle disse ideologiene, de har ting som kan være fornuftig. Men det er ikke før du ser det i sammenheng med hvordan verden faktisk er, at det går an å... få noe ut av det, og så plukke vekk og sånn. De er jo så satt. Men liker du ikke gamle ideer og gamle filosofier, gamle tanker? Jo, men sånn som jeg sa til deg... Leveregler fra grekerne og romerne og... Men sånn som noen ting vil jo på en måte være valid å ta med videre, men her er det snakk om en stor omstilling. Mm. Altså gå fra stor industri til høyteknologi i små skala, det må gjøres. Det er ikke noe spørsmål. Men har vi noen industrien i Norge egentlig? At vi bygger ned? Ja, men det er jo, det er jo ikke snakk om å bygge ned. Spørsmålet er, vi importerer nesten alt. Mm. Sant? Mat for eksempel. Det er veldig risikabelt. Det er ikke bra for innbyggerne. Det er veldig dyrt. Det har sikkert folk merket på matprisene. Mm. Så det trenger ikke være sånn. Det samme gjelder strøm. Det trenger ikke være sånn. Vi kan bygge lokalsamfunnene, så kan folk være selvforsynt. Tenker vi da et sånt små atomkraftverk som... For eksempel, det går jo an. Du har også små vannkraftverk. Det finnes masse forskjellig teknologi. Jeg skal bare si det helt sinnssykt hvor mye teknologi som finnes og ikke investeres i. Mm. For eksempel, vet du at i havet så finnes det 200 ganger så mye energi som vi som verden trenger i havet?
Så hvordan skal, men hvordan, hvordan skal man hente opp det da? Det er jo masse teknologi som finnes på dette allerede, men investeres ikke nok penger i det. Den store utfordringen har jo vært at det er store krefter i havet som gjør at det er vanskelig å bygge konstruksjoner som er sterke nok. Mm. Men der det er vilje, det er vei. Så det handler jo litt om viljen. Hva synes du om krafteksport og sånt? Og nei, jeg synes det er helt horribelt. Jeg ønsker jo det motsatte. Det er jo det jeg prøver å forklare, at jeg vil ikke ha disse store... Det eneste jeg har lyst til at vi skal drive og eksportere, det er det som er nødvendig, det som vi absolutt ikke kan lage her, og det som handler om ideer, innovasjoner, de tingene der. Men bortsett fra det, så burde jo... Når vi har utviklet denne teknologien, og har alle forutsetninger for å investere i eget lokalsamfunn, bli selvforsynte, og ha den sikkerheten, da er det der. Burde vi jo gjøre det. Og her er det snakk om høye oppstartskostnader. Det er nedsiden, for det er alltid en nedside. Jeg skal være helt ærlig, det er høye oppstartskostnader. Men når du har tatt de, så er det mye billigere. Men skal det private eller offentlige bygge ut disse høyteknologiske... Nei, vi får se hvem som forstår at det er dette som trengs. Men er ikke det... Hvis det er på private som går som tar med kraftverk, så blir det liggende i private hender. Ja. Hva tenker du om det? At det burde være allemannseier og folket som eier? Altså, i utgangspunktet så er min tanke at vi må kjøre pilotprosjekter på dette og se hvordan det fungerer, for vi har ikke gjort det her før. Så for eksempel ta Bergen da, begynne der, kjøre pilotprosjekt, kommunen betaler for det, med skattepengene våre, selvfølgelig. For det er jo ikke deres penger. Det jeg synes har vært så, altså sånn, i alle år så har jeg sett på de der i kommunen og i staten, og så er det sånn ovenfra og nedholdning. Det er jo ikke noe hyggelig å prate med de i stat og kommune. Du føler deg som en liten dritt. Ja, det skal jo ikke være sånn, for de er jo satt inn for å betjene oss. Ikke for å sitte der og herske. Så her har det jo skjedd noe alvorlig galt. Så nå har jeg fått nok. Du har hatt dine fighter med kommuner og fylke og... Du, vet du hva? Det er det jeg mener om at jeg har levd så mye. Jeg har havnet opp i alle mulige greier. Og det... Få høre da. Hvor skal jeg begynne? Jeg vil ta noen gode historier fra... Så må jeg ta meg en god... Da må jeg ta deg en god ginger-slurk her. Får liksom noe, skal vi si, indre politisk groms som du har erfart som en liten politisk aktør i det store sirkuset da? Det er så mye å ta av, men det siste var jo for eksempel familien sin brygge som måtte rives fordi den var 20 meter for høy. Altså det er jo helt sykt. Overreguleringer. Ja, det er jo helt sløkket. Og EU-reguleringer da? Det er jo overformynderi, og det er jo litt sånn at man tenker one size fits all, men det gjør det jo virkelig ikke. Og jeg er jo veldig opptatt av å styrke lokaldemokratiet, fordi at jeg mener at det er så mange ulike lokale forutsetninger som setter premisser, som da ikke blir hensynstatt. De bare kjører jo bare over dem. Så det er derfor det er viktig at det kommer tilbake til lokalsamfunnet, makten. Hvordan skal vi gjøre ting? Så da har jeg skjønt partiets politikk riktig, hvis jeg har skjønt ikke riktig at se for deg veldig autonome regioner og byer som er selvforsynte på både mat og strøm. Ja. Ja, korrekt. Okay. De får 10 stjerner i boken. Nydelig. Ja, og når det gjelder skolesystemet, så er jo det i dag, jeg må bare skyte det inn, for jeg synes det er også veldig interessant. Skolesystemet er jo basert på premisset at alle er like, og de skal like behandles på skolen. Men vi mener jo at alle er ulike, men unike. Så man stiller jo helt forskjellig. Så derfor må vi jo gjøre noe radikalt annerledes med måten vi driver utvikling på. Og kan ikke bare si, sett ungen i arbeid. Få de inn på leir. Få de på å lage mat. Definitivt mer sånn praktisk. Altså, vi lærer jo ingenting som gjør at vi kan for eksempel starte egen bedrift, eller veldig, veldig lite i hvert fall på skolen. Ja, det er jeg helt enig. Det er jo helt, det må man bare lære seg. Personlig økonomi. Ja, det er vel kanskje litt bedre. Heimkunnskap. Men det der spesielt, det er med liksom å starte et selskap, et AS, eller greie, bare sånn det må du bare finne ut av selv, og det er jo sånn the hard way. Kanskje det skal være sånn, vet ikke jeg, men det er jo et eller annet med... de som gjør det får gjerne hjelp fra foreldre, eller liksom, kanskje familie som har sine egne selskaper og businesser. Mange tenker jo liksom, ikke tanken engang på å starte sitt eget, fordi det første tilbøyelige å gjøre etter studiet eller ha vært på skole, er jo liksom gå inn i en bedrift og lage seg navn og karriere.
så ta det derfra, og det å liksom starte sin egen bedrift, det, liksom, det både ganske risikabelt, men også sånn der 2021-2022, jeg kan liksom aldri ha tenkt meg liksom, i hele tatt liksom, hvordan det skulle gjort, eller hva det skulle vært. Da. Så det er jo... Og at det er flere risktekere som er villige til å starte bedrifter, er jo bra for Norge. Ja. Og bra for et hvert land. Mm. At jo flere som feiler, og jo flere få vinner vi har, jo bedre vil det vært. Da. Ja, og så er det noe med å stimulere til idévekst. Og, altså, det er så mye byråkrati. Altså, jeg prøvde jo å starte et AS med søskene mine. Vi hadde en knallgod idé. For ja, men kan ikke utlevere ideen her. Fordi den er fortsatt jækla god, skjønner du. Er det da? Men jeg... Jeg kan jo gi deg... Hvorfor ikke skjønner vi det hvis det er en jævla god idé? På grunn av lovverket. Ok. Lovverket blokkerte ideen gammelt, grått lovverk fra et annet århundre. Det er jo en sånn ting jeg har møtt på. Du spurte meg om sånne ting jeg har møtt på. Ja. Dette er en av de. Ja, hva før da? Ja, men jeg kan ikke gå i detalj. Ja, men ta litt sånn oversett. Så står, kan du ikke det? En gammel lovdetalje stoppet Gydas AS. Ja, ja. Det heter så mye som brukthandellover, og den skal heldigvis ut. Oi, brukt handellova, var det den? Nei, men altså den handler om omsetning av brukte ting. Mm. Og den er jo fra et helt annet århundre. Så da, det var jo en av de der tingene som jeg møtte på da. Ja. Skal vi se brukt handellova? Den er helt syk. For eksempel, hvis du skal omsette klær, så skal du oppbevare de i 14 dager før du får selge de videre. Du skal... veie de og protokollføre de, og det er helt vilt. Jeg var jo masse i kontakt med politiet i Bergen i forhold til å få lov å få litt frislipp i forhold til det gamle lovverket, men der var det helt totalt nei, nei, nei. 41 år gamle Wolfgang myser mot skjermen her, har ikke tatt med seg brillene i dag, har bare tatt med seg solbriller, så vi brukt handellovens formål er å hindre ulovlig omsetning av stjålne gjenstander. Det skulle jo som en dårlig lov det da. Ja, men tenk deg for eksempel klær da. Men ulovlig omsetning av stjålne gjenstander? Ja, men tenk deg klær da. Dette lovverket i praksis, Wolfgang, det fungerer sånn at hvis jeg skal drive med å selge brukte ting, så må jeg først oppbevare de i 14 dager, hvis du går inn i de tekniske detaljene. Okay. De skal protokollføres, og ditten og datten. Og så tenk deg, hvor stor verdi har brukte klær da? Mm. Det er ikke mange som stjeler det på en måte. Men, altså, okay, så hvis du som en bedrift... Men denne skal de skrote okay. Neste år. Brukthandelloven og forskriften er ment for å gi politiet et utvidet etterforskningsverktøy. Og hvor mye etterforskning har de tid å gjøre egentlig? De har jo ikke tid til dette. Det er jo bare tull. Du har ikke tid til noen ting. For å forebygge omsetning av stjålne og ulovlige mottatte gjenstander, og lette arbeidet med å spore opp slike gjenstander. Men hvordan blokkerte dette ditt monster? Au, helvete, det stakk i hjertet. Er det meg? Nei, det er bare sånn der, du vet som du får sånn nål gjennom hjertet. Sånn, okay. Sånn, akkurat som du får sånn nålestikk. Ja. Ja. Så må du ta et sånn dypt pust, og så blir det borte. Så det er noen sånn der... Noe sikkert helst. Stress. Tror du det? Ja, det tror jeg. Tror jeg har hatt det i livet, det er ikke noe... Men jeg tror det er liksom, du kan ha jo spenninger, altså, du kan ha nerver som kommer i klem, og så... Jeg bare så brukte han loven her, så bare stakk det hjertet mitt knallart her. Det var god sånn refleks. Kanskje det er stress, ja. Kanskje jeg trenger litt bastu etterpå. Ja, du, det hadde jeg tenkt å spørre deg om. Er det sånn at du inviterer alle subjektene dine på altså her biff og bastu? Ja, biff og bastu er en del av pakka når du er gjest i... Sør jeg meg, så tror jeg det var spesiell. Det hører med sånn til bastu. Burde egentlig sånn, i min neste Uncut-studio, så burde det vært, altså Joe Rogan har, burde det vært treningsstudio, skytebane og bastu og kullekulp. Ja, det har vært rått. Ja. Det håper jeg faktisk du får, for det er next level. Mm. Det er avslappende det. Få ut denne frustrasjonen sin med litt skyting og trening. Og, det er altså bare, skal du ordne våpen, eller? Ja, jeg har akkurat søkt om ny rifle. Ja, men du har jaktlappen og hele tatt. Ja, så, men jeg rakk jo ikke årets store viltjakt da, men jeg har jo så mye annet å jakte på. Jeg har jakter på velgere. Jakter på velgere og jakter på karakterer på jussen. Det er jo litt av et studie. Ja. Så det. Det går bra å kombinere de to tingene. Altså. Egentlig veldig bra, fordi at alt handler jo om politikk. Sånn, så nå har vi jo rettsstaten og internasjonal rett. Mm. Så da, det går jo rett, det er jo veldig politisk. Mm. Så, og vi har veldig mange flinke forelesere, så... Ja, og så er det litt gøy, for de sier litt feil av og til, så sitter jeg der og tenker, det er faen meg feil. Så sitter du, du er den irriterende studenten som ikke har på nå, bare
Ja, det tror jeg alle på jussen kan skrive under på. Jeg er sånn 300 i forsamlingen. Jeg sitter bakast, opp med hånden. Ja, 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 så hallo. Og så tenker jeg bare, åh, ja. Men det, jeg vet jo hvordan det er å stå foran folk også når ingen sier noe. Mm. Så det er jo litt hyggelig også å faktisk bidra, synes jeg da, når foreleseren spør om... Fordi de er jo sånn, de spør jo oss når vi sitter der, selv om vi er 300 stykker. Mm. Kan noen svare på dette? Og så er det ingen som sier noe. Mm. Det er egentlig, jeg tror det er meg og så 300 gutter som pleier å svare litt sånn om hverandre. Ja. Ja. Men det er jo det, den der hårfine balansen med sånn der, hørte du som noen liberalister og sånn, sånn som må ta vekk alt av reguleringer, ja. Så glemmer man da liksom hvor sykt kjapt industrien og næringen er til liksom bare å smette inn og bare fucke opp ting for profitt da, at det er sånn der, det er fristen tenker, det er for mye reguleringer, men så bare sånn, åja faen, de reguleringene var jo derfor liksom, ja. Kontroll på byggebransjen, på liksom tempo, dødsfall, at kvalitetssikring, bla bla bla, sånn der. Men så kommer det over på et nivå som det her hytteutbyggingen og sånt, og det er jo litt sånn, men det er jo folk fikk bry seg jo ikke, for eksempel, det er jo liksom de hyttene som, det er stort sett veldig velstående mennesker som må rive disse bryggene sine og setter opp på nytt, og da gir folk fullstendig far, men det er jo sånn, det er jo noe med de overreguleringene som er sånn interessant da, men jeg vet ikke, liksom, hva kan man nedregulere ting og... Jeg kan bare si det at jeg synes det er fint at du trekker det frem, fordi at min oppgave det er å fremlegge dette på enklest mulig måte, for at folk skal skjønne det. For det, alle disse tingene er egentlig veldig komplisert. Men jeg begynte jo på rettsvitenskapen rett og slett for å få innsikt i systemet vi har, for dette er jo ikke gjort i en vending. Dette er jo ikke enkelt. Dette er jo ikke noe man gjør sånn. Mm. Men det begynner med at vi ser samme vei, vi ser samme visjonen. Og så, det er som om jeg har født denne babyen, som er partiet, og denne visjonen. Og så inviterer jeg folk inn, bli med og oppdra dette barnet. Det er en annen måte å tenke samfunn på. Er det partiprogram her? Ja, du kan gå inn på nettsiden vår, www.generasjonspartiet.no. Hvorfor heter det generasjonspartiet egentlig? Det er fordi at vi vil ha med generasjonsperspektivet, at det handler om alle generasjoner som kommer, og alle som er, og utviklingen av neste generasjons demokrati. Intet mindre. Yes. Men det er mange som tenker sånn at det er et parti for pensjonister, det har jeg hørt noen ganger. Så det kan jo hende at vi burde ha byttet navn. Generasjonspartiet, ja. Exakt. Jeg har tenkt på om vi skulle bare hete for eksempel... Gyda. Ja, men altså GP er jo nesten Gyda. Ja. Gydas parti. Men når du sier vi, hvem er det? Hvem er vi? Det er vel alle som er partiet. Styre og ja, lokallaget. Og, hvor mange er det? Jeg er litt usikker. Men vi er en god bunke med folk som er aktive. Og det er veldig, veldig kjekt. Men vi har plass til flere. Mm. Vi trenger folk... Alle, egentlig vi trenger hele Norge på en sånn omstilling, så må alle være med. Mm. Alle må ønske det. Ja, i hvert fall flertallet. Ja, men det er, jeg tror ingen som, altså når man er klar for endring, og spesielt liksom at det er et nytt parti som skal inn i regjering, så er jo folk klar for en endring, men det er jo sånn da... Jeg tror folk er veldig klar for en endring, men folk søker etter det konkrete. Og her er jeg og legger noe konkret på bordet, så får folk se og snu og vende på det, og se om dette er noe de har lyst til å være med på. Og dette her er en begynnelse. Det er langt igjen. Jeg har dette som mitt livsprosjekt. Så det synes jeg er så merkelig med demokrati, at sånn, hvis, når jeg er student, så er jeg jo opptatt av å stemme på partier som gjør det enklere for meg å være student, kanskje litt mer studielån, som er av de tingene jeg måtte være opptatt av i min studieboble. Det er ikke så... Jeg tror det er veldig mye sånn. Hvis jeg har vært en småbarnsmor, alenemor, så hadde jeg sånn, hvilke partier er som faktisk gir meg kanskje litt mer kling i kassa, eller som gjør det ting livet lettere for meg. Da. Ja. Eller at hvis du er en entreprenør, så er det sånn, okay, selvfølgelig skal jeg stemme på parti som får vekk formuesskatten, for det er det absolutt viktigste. Mm. Så det er jo strengt tatt, så er det jo skrudd veldig sånn til at de... to-tre tingene jeg måtte være veldig opptatt av i livet mitt akkurat nå, blir fryktelig førende for hva slags parti jeg stemmer på, og så får man masse annet med på pakka. Så det er sånn, det er vi skal bort fra. Det skal vi bort fra. Ja, for det der er interessepolitikk. Det der er sånn som jeg snakket om med ulike grupperinger, som blir på grunn av ideologien og det som ligger bak, og alle disse tingene. Det er markedspolitikk, det er kampkultur. Vi skal over i dialogisk form, løfte blikket og snakke om hva slags samfunn er det vi ønsker. Men disse tingene blir jo fortsatt viktige for meg hvis jeg da vil ha strandzone, så jeg kan plage alle disse folka å gå i strandzone på Snarøya, så ikke de får ha den for seg selv, og så vil jeg ha vekk formuesskatten, for det er mye enklere for meg å lage en formuesbedrift. Men igjen, formuesskatten, selvfølgelig skal den bort. Ikke sant? Altså, for å si det sånn,
både formuesskatten og eiendomsskatten tjener jo ikke til annet enn å bygge ned Norge og til stor irritasjon og til å skremme vekk folk som faktisk har skapt stor verdiskapning her. Og å kunne eie noe er jo også, altså ikke formuesskatten, men eiendomsskatten, er jo også en forutsetning for demokrati. Og det å eie noe handler jo også om ansvar, føle ansvar. Mm. Så det er veldig grunnleggende, og jeg synes vi har en alt for svak eiendomsrett i Norge. Mm. Og jeg synes formuesskatten er sinnssyk, fordi at den legger jo opp til at folk skal betale penger de ikke har. Så det er jo bare helt, det er vilt når du setter deg inn i det. Mm. Så det, hvis du ser på, altså hvis du ser på helheten, eller enheten av visjonen vi legger frem, det kommer til å bli publisert en del større filosofiske tekster om fundamentet, så vil man se at her blir ikke de spørsmålene like sentrale, fordi at vi har ikke de problemer som skaper disse motsetningene i samfunnet. Men det er derfor jeg sier at dette kommer til å ta tid, fordi at det er en omstilling både i menneskers hode og i samfunnet, og det kan hende jeg også er litt før min tid med disse tingene. Så time will show. Timing er veldig viktig. Har du sett noen lignende prosjekter som deres eget, som har fungert i Vesten eller i verden noen steder? Jeg har ikke hørt om noen andre som gjør akkurat dette, nei. Så det er, ja, et sted må jo ting begynne. Mm-hmm. Så hvorfor ikke her? Så for sånn der, hvor var det vi var før det på, herregud, nå falt jeg litt ut av det. Det er lov. Jeg hadde et eller annet på. Det er jo tirsdag. Det er bare tirsdag, ja. Altså, du sitter og velmer inn på alkoholfritt og koser deg her. Du skjønner at jeg ikke kunne drukke alkohol, sant? Ja. Hva var alkoholpolitikken? Skal vi, det er nesten noe drønn, altså, du gikk rett på rus, men skal vi... Ja, det, jeg synes det er et veldig interessant tema. Skal vi selge vin og øl i... Skal vi vin og sprit på butikken, eller? Det er et godt spørsmål. Hmm. Hva synes du? Det er ikke ting som opptar meg veldig. Hva er det som opptar deg da, Wolfgang? At jeg ikke har et parti å stemme på. Skal ikke du stemme på meg? Jeg kan ikke love noe. Nei, det skjønner jeg ikke. Jeg synes det er vanskelig å ikke ha et parti som en konservativ fyr. Mm. Synes jeg det er vanskelig å ikke ha et parti å stemme på. Jeg kan jo si, når du sier konservativ, hva er det du legger i det? Da kan man jo si at jeg er en gammel høyrevelger, hvis det gir mening. Ja, ja. Mm. Og da skal vi si at mitt gamle parti har gått helt fra skaftet og bort fra konsepten sine av å være et konservativt parti. Og da er det sånn, ok, det er et konservativt vakuum, synes jeg. Mm. Og mange er vel med der, og det kan jo også hende at det ender opp i en slags splitt, hvor Høyre blir delt i to, vi vet ikke. Det kan jo godt være det er en ting. Jeg mener at Erna har vel ikke noen planer om å slippe makten der med det første, tror jeg. Og da blir det jo den linja som... mot Europa, tror jeg, og mot sentrum. Jeg tror det blir en lilla regjering, for det er sånn, som du sier, det er blitt mer og mer lik hverandre. Mm. Hvis ikke at AP hører sammen i regjering, hvis ikke folk skjønner at nå er det blodig alvor. Vi må prøve noe nytt. Ja, interessant. Men det blir vel... Du kan si de siste 20 årene så har jo de jobbet sammen for å selge ut alt fra Norge. Om det er strøm, om det er land, og hva søren det er, så er det bare å selge det ut. Det er jo merkelig at vi... Det er den marxistiske tankegangen. Det å bygge ned familiene og bygge opp staten. Det er det de har holdt på med, og det har de lykkes veldig godt med, og nå er vi her for å stoppe dem. Kan ikke fortsette. Vi må bygge opp familiene. Det er det sterkeste utgangspunktet for samfunnet å lykkes, fordi at da får du god helse, god syke. Det er ikke naturlig sånn som vi holder på i dag. Mm. Det tror jeg ikke. Det er ikke naturlig overhovedet. Når skal du lage familie? Når jeg skal lage familie? Ja, altså, jeg har jo offret meg her. Jeg har jo, selvfølgelig, alle vil jo ha familie. Eller ikke alle, selvfølgelig, det er alltid noen som ikke vil ha familie. Mm. Kan du si, jeg vil ikke ha familie i begynnelsen av 20-årene, men jeg har lyst på familie nå, men igjen, jeg kan godt ikke få familie bare for å gjennomføre dette her, for dette synes jeg er mye viktigere, det er mye større enn meg selv. Mm. Så det er veldig meningsfullt å holde på med, og det er sånn, det er vondt. Jeg kjenner å bli litt lei meg når jeg tenker på det, fordi at å få en familie er jo det største i livet. Du har jo familie, har ikke du det? Mm. Ja, og det er jo noe av det største, har jeg skjønt. Mm. Men vi har forskjellige oppgaver her i livet, så jeg tenker litt sånn, det kan jo hende at jeg finner meg en veldig kjekk mann som har lyst til å være hjemme med barnet, så fungerer det liksom. Jeg tror det er fullt mulig å kombinere det.
Ja. Så jeg tror det fullt mulig å kombinere. Altså, nå var Vebjørn Sand, var jo her sist. Det jo andre gjestene på radaren som har offret, skal offre familie for, for virket sitt. Han, han har jo ikke sa noe han familie. Det også? Ja, han har jo for lenge siden tatt det valget. Kanskje vi skulle hukket opp da? Da tror jeg jeg har aldri sett han. Du måtte stille deg i kø, for jeg tror Vebjørn Sand er en meget populær herremann hos damene. Er han det? Det vil jeg tro. Altså, hvor gammel er han da? Han er vel akkurat 50, tror jeg. Jeg søker han opp, la oss se han. Det er jo litt gøy hvis han også snakket om det. Han holder seg veldig bra, skal vi se. Han er 57, faktisk blitt 57, ja. Så han har offret seg for kunsten, og det er et eller annet når du er kunstner og sier ut at, altså, typ at det er jo ingenting som er, som er viktig for meg i kunsten. Det er rart damene strømmer til, bare herregud, han der skal jeg snu. Han skal jeg snu, han. Ja, det er sant, det. Gud, da er man veldig forsiktig, da, så ikke noen gjør meg til prosjektet deres. Ja. Og så prøver de å liksom ta over. Det var klokt. 57 og 30 år, ja. 27 års forskjell, det er ikke så gærent det. Jeg tror jeg må lytte til, jeg vet når jeg må lytte til de eldre, og dette er et sånt øyeblikk, tror jeg. Så tusen takk, Vebjørn Sand. Jeg skal ta det med meg. Ja. Ja, det er jo litt. Nei, det er aldri for sent. Men det er jo en veldig sånn typisk ting at kvinner nå velger jo veldig sent å få, altså velger, skal jeg si. Jeg får det så fristende å si at man faktisk, mange velger det bort, da. Ja. Til liksom enten at de venter på liksom en av de kjekkeste mennene som er fra åtter og oppover til vi skal bruke den skalaen der til. Han må være en åtter. Til liksom også selvrealisering, og så kommer de i slutten av 30-årene, og så er liksom begynner klokka tikke da. Ja. Ja. Det er en veldig sånn tendens i. Men det er jo igjen hvordan vi har innrettet samfunnet vårt, sant? Det er jo plutselig ikke verdifullt å være mor. Du ser jo på barselomsorgen og hvordan kvinnehelse ikke prioriteres. Det ble jo nettopp lagt frem en stor rapport om hvordan mange kvinner dør i Norge på grunn av kvinnehelsen er så nedprioritert. Og ikke den konservative verdien liksom, å dyrke familien og sånt? Altså det. Jo, men det jeg, jeg har sagt flere ganger nå. Nå må du høre etter, Wolfgang. Okay, jeg er yngre enn deg, men du må høre på meg. Jeg har et par S i ærmet her også. Det er jo det at det er selvfølgelig verdifulle ting innen de alle ideologiene. Og så dette her er jo en god ting. Men når du ser på helheten og hvordan vi innretter samfunnet, så er dette partiet, er liksom, grunnen til at jeg sier du kan ikke plassere oss, er fordi at vi går mer på de overordnede rammene. Vi har lyst til å endre på strukturen. Mm. Utvikling, videreutvikling av demokratiet. Demokrati 3.0. I stedet for det vi har nå. Det må faktisk ikke bli Klaus Schwab her. Nei. Det vil jo det motsatte. De vil jo globalisere. Det er jo ikke det vi vil. Vi vil desentralisere. De vil jo ha demokrati 2.5 eller sånt. Ja, som jeg sier, vi er forbi det der. Vi er langt forbi. Og igjen, ikke fokusere på de der. Vi fokuserer på hva vi ønsker å skape her i Norge. Uten utfordringer her nå, hva. Er det noe, skal vi si, ved de etablerte store partiene du liker som du gjør bra? Det er jo noe jeg liker hos alle. Sånn, hos alle mennesker, tror jeg. Ja, skal vi partiene. Ja, partiene. Det er jo noe jeg liker hos alle. Mhm. Så det er vanskelig å trekke frem. Altså, generelt sett så elsker jeg engasjement. Jeg elsker når folk klarer å gå i dialog, prate og ha en åpen tilnærming til ting. Mm. Og rett og slett tørre å smake litt på andres argumenter. Fordi vi mennesker er jo anlagt sånn at hvis jeg for eksempel sier til deg jeg er helt imot EU, og så skal meg og deg ha en debatt om, eller en dialog om EU, da er det mye større sjanse for at du kommer til å si at du også er imot EU. Bare fordi at jeg sa det til å begynne med. Og det er rett og slett bare sånn hjernen vår fungerer. Så jeg har gått inn i dette, synes det er veldig spennende, hva det heter, beslutningspsykologi. Mm. Så vi har jo prøvd å trekke litt på det inn i vedtektene i partiprogrammet, for rett og slett stimulere til å få bedre dialoger i partiet. Så for eksempel ha konklusjonsforbud i begynnelsen av sånne prosesser hvor man skal snakke om ting, prøve å komme frem til noe godt. Og hvis alle er veldig enige om en ting, så må vi se på den andre versjonen, altså på den andre siden. For det er noe, du vet ofte hvis man har en mening, så googler man for å bekrefte sin egen mening. Mm. Det er jo helt teit. Men hvis det partiet er som beinart på å gå til valg på å være ja. Hva sa du nå? Hvis det partiet har vært beinart på å gå til valg på å gå ja til EU, ja. Så, og du skal inn i samtaler med, ja. I dette politiske spillet, så er det jo, en hestehandel. Men der sa du spillet. Ja. Det er akkurat det. Vi må jo endre på dette. Vi kan ikke ha det sånn som dette. Fordi hvis vi løfter blikket og ser på litt større perspektiv, sitter oss ned og har en dialog om hva slags samfunn har vi egentlig lyst til å utvikle. Men tror du det er ikke uunngåelig at du faktisk må delta det politiske spillet på et eller annet tidspunkt da? Hva for noe?
tror du ikke det uunngåelig at du på et eller annet tidspunkt må delta i det politiske spillet? Det er jo det jeg gjør nå, for å komme meg opp, for å få folk til å forstå at det finnes andre alternativer, som for at folk skal få budskapet ut der, eller for at jeg skal få budskapet ut der til folk, mener jeg, så må jeg jo inn i det nå. Eller den veien jeg har valgt å prøve meg på da, for å se. Og så få se for meg selv også, hvordan alle disse tingene fungerer og ikke fungerer. Mm. Jeg er jo en systemtenker, synes det er utrolig interessant, hvordan, sånn som jeg snakket om med dette klokkeverket, hvordan alt henger sammen og mekanismer, og du ser de store linjene da, det er min gave. Så. Det er sånn der, hadde det ikke vært, altså hvis, nå må jeg tenke sånn der, hvis du hadde lov meg for eksempel at jeg, og jeg bodde i Bergen, at hvis Generasjonspartiet kommer langt i Bergen, så skal vi kjøre mye mer direkte demokrati. Men jeg kan ikke love deg noen ting. Nei. Fordi sånn er jeg ikke spillet laget. Og det er derfor de står og bare lyger, for du kan ikke love noen ting sånn som spillet laget nå. Det kan jeg love deg at jeg aldri kan love. Men hvis du ikke kan love meg at for eksempel direkte demokrati, da, jeg synes det høres som en kjempeide at da kan man gjøre folkeavstemninger på masse småsaker ut omkring i Bergen, at det blir nasjonalt overstyrt, eller at, at det gjeldende flertall i Bergen skal bestemme det, direkte demokrati, ok, kjempebra, men da må liksom, hvis jeg stemmer på deg, da må jeg vite at for du var jo åpenbart liksom for ideen av direkte demokrati, men at hvis du da kommer til makten og langt nok inn i det politiske spillet, så blir det også mulig at det faktisk det blir en realitet da. Ja, fordi at sånn som i dag, for eksempel folkeavstemninger, hvis du går og ser i grunnloven, så er det anledning for folkeavstemning, men de er bare rådgivende. De er ikke bindende. Så jeg ønsker jo en grunnlovsendring der de blir bindende og kan anvendes mer lokalt i tillegg til nasjonalt. Og vi har også skissert hvordan vi mener at de burde, altså hvilken spørsmål som burde komme opp til folkeavstemninger. Hva som burde utløse det. For det er selvfølgelig, vi kan ikke stemme over alt. Da blir det jo et kaos. Så det er jo liksom store beslutninger. Mm. Det er interessant, det er jo derfor denne ACER-saken er oppe nå. Nettopp på grunn av noe rot med hvilken paragrafer de har brukt for, altså vi har jo hatt mindretalsregjeringer som rett og slett ikke har kjørt saker gjennom Stortinget. Mm. Det er jo kjempeudemokratisk. Så jeg går jo skikkelig teknisk inn i disse systemene og ser på alt som ikke fungerer, og bare, dette kan vi jo endre på. Mm. Så, men det er veldig viktig å presisere, hvis en politiker sier, jeg lover deg, hvis du stemmer på meg, så skal jeg gjøre sånn, eller få til dette, det er løgn. Det går ikke. Det er ikke sånn det er satt opp. Dessverre, nei. Men jeg kan love deg at jeg skal kjempe med hud og hår og gjøre alt jeg kan for at det skal bli en realitet, men kan ikke love deg at det skjer. Ja, men det blir implisitt lovnaden at hvis partiet sier jeg skal kjempe nedbokløy for å få ned formuesskatten, eller kanskje vi bare ender på å få bittelitt billigere sprit. Ja, men det er så latterlig at det er sånn. Det kan ikke være sånn. Det er et svik mot folket, synes jeg. Ja, ikke sant, men det er jo er det ikke en grunn til, altså de aller fleste demokratiske systemer i Vesten og sånt, at det ender opp med det politiske spillet som er, at er ikke det her kanskje på en måte the final destination for demokrati, at vi har kommet, vi har liksom... Men hva gjør jeg her da? Jeg vet ikke. Nei. Det må du svare for meg. Nei, altså jeg mener jo at jeg er her for å være med og videreutvikle demokratiet. Og det er veldig interessant hvis du ser i verdenssammenheng, jeg var inne, jeg liker veldig godt å se på tall og sånn, og det kommer litt an på hvilken parametre du setter, da, altså hvilken definisjoner du bruker. Men i forhold til demokrati så har vi bare, altså den beste indeksen på det, den sier at vi har 23 fullverdige demokratier i verden. Resten er liksom totalitære stater. Og det er ganske interessant å skjønne hvor sjeldent det er. Da. Men hvor sikker på, er du på at demokrati er en god idé? Da? Nei, altså jeg vil jo videreutvikle det, eller ja, fine-tune det, for det altså jeg, for å si det sånn, det er en ting jeg er sikker på, så er det at det svært lite jeg er helt sikker på, for jeg må ha en åpen tilnærming til livet generelt, da tror jeg vi kommer langt som mennesker. Det kan godt hende, det sitter noen der ute og har knallgode ideer, og det er litt derfor jeg sier at vi må komme sammen, vi må gå i dialog, vi må løfte blikket, vi må se samfunnsutviklingen med lengre tidshorisont. Vi kan ikke fortsette sånn som dette, og nå er vi i en ny tidsalder. Vi er ikke lenger i en industriell revolusjon, så det gir ingen mening å videreføre disse systemene som er laget for en annen tid. Og da snakker jeg om alt i offentlig sektor, skole, industri. Nå er tiden for omstilling. Alle varsellamper lyser. Nå er tiden. Så spørsmålet, er folk klar?
Eller har de lyst til å henge i den gamle sumpen her litt lengre? Så hvis alle er med på tanken, ok, vi er klar for å forandre systemet, sånn som du sier, altså hva... Du får, og det blir nok stemmer da, så hva, det skal da også velgerne være med på å forme og diktere hva slags politikk som generasjonspartiet skal gjøre da, eller? Jeg tenker at alle innbyggerne i Norge som føler seg kallet og har engasjement og fremtidsvisjoner må komme sammen og være med. For det, et samfunn er jo, det er jo oss alle. Men blir det ikke det kompromisspartiet hvis det er veldig... Altså, ja, men kompromiss, altså det er jo, som jeg sa til deg da, å ha en åpen tilnærming og tenke at andre også kanskje har noe å by på da. Mm. Det er veldig viktig. Med en gang jeg har tenkt sånn, sånn blir det. Hvis du, altså jeg er her for å skissere opp de store linjene. Mm. Alle detaljene, det må andre komme inn og hjelpe med. Jeg kan, altså det er begrenset hva ett menneske kan, eller en gruppe med mennesker kan. Sant? Det må jo flere komme til og skissere ut hvordan det skal gjøres i detalj. Sånn ser jeg på det. Hvordan synes du valgordningene funker da? Hvert fjerde år, hvert andre år? Og hvordan det fungerer sånn med tanke på valgoppmøte, hyppighet? Ja, det er et godt spørsmål. Ja, det er jo veldig, veldig kort tid. Så er det jo selvfølgelig, alt har fordeler og ulemper. Det er en fordel fordi du kan skifte ut fort hvis det er noen som ikke er helt i vater. Mm. Men igjen så tror jeg vi hadde vært mer tjent med lengre perspektiver og mer stabilitet. At politikere sitter lengre? Lengre perioder? Vi vil ikke ha disse her yrkespolitikerne. Vi må ha folk som har vært ute i arbeidslivet og gjort noe. Men lengden vil jo at, liksom, at det er for kort tid å sitte 4 år i gangen, for det viktigste for en politiker er jo å bli gjenvalgt. Mm. Ja. Det er jo det aller viktigste. Altså sånn som dette her, disse her detaljene, jeg vet ikke, Wolfgang. Mm. Men jeg er sikker på at det sitter noen der ute og har masse tanker om det. Mm. Og det er også derfor vi har lagd disse tenketankene. Fordi at jeg ønsker at vi skal ha et... lav terskel måte for befolkningen å engasjere seg i politikken på. Hvordan fungerer det i tenketanken da? Det er bare å sende mail om at via nettsiden, om at man ønsker å sitte i en sånn tenketank, og så blir man puttet i en tenketank, og så ser man hvordan det fungerer, man får en bestilling, og så ser man hvordan gruppedynamikken er. Det har jo veldig mye å si, hvor givende det er å sitte i det da. Mm. Så, hva slags saker er det som blir knadd inn i? Nei, alt, sånn som det her ville jo vært en ting som man kunne diskutert i en tenketank, og så skissert en løsning da. Mm. Så blir jo det stemt over på årsmøtet. Og, ja. Så det er liksom, ja, en måte å, fordi at jeg tror at veldig mange, dette var jo litt av utgangspunktet mitt, og at jeg jobbet jo 10 år i helsevesenet, og jeg så veldig mye frustrerende. Så bare tenk på underbemanning. Mm. Altså, under pandemien så maste alle om at «Åh, det er så underbemannet!» Men det har jo vært underbemannet i helsevesenet. For alltid. Altså, hele tiden jeg har jobbet der, så har jeg vært underbemannet. Mm. Så dette er jo ikke noe nytt. Og hver eneste ny regjering som kom, drev jo snakket om sant, oppbemanning, og det skulle være bedre. Det har bare blitt verre. Mm. Så det har jo bare blitt verre på, ja, generelt. Ja, så derfor tenkte jeg at de som vet hvor skoen trykker, de må jo få komme til. De hjelper jo ikke å sitte i lunsjen og klage. Mm. Men de som sitter der oppe, i regjeringen for eksempel, eller departementene, eller de som sitter i embedsverket, juristene der, som bestemmer egentlig ganske mye, de har gjerne aldri jobbet til et sånt sted. Nei. De har jo bare en eller annen sånn idé. Mm. Og sånn fungerer det, sikkert dette. Sånn som for eksempel når de bygget sykehuset, der hvor jeg jobbet. Altså, det var en veldig god arbeidsplass, men det sier bare litt om denne ovenfra og nedholdningen, at arkitekten sitter og tegner opp sykehuset uten å prate med de som skal jobbe der. Mm. Da får du ganske mange uheldige utfall, for de som skal jobbe der, de har jo gjerne fornuftige innspill, sånn som for eksempel at du ikke bør ha sånne dørterskler, når du skal kjøre medisintrallet inn og ut av rommene. Ja. Folk som sover og alt mulig. Så det er mange sånne ting da. Så jeg tenker, ja. Mm. Derfor vil jeg at det skal være enkelt for folk å engasjere seg, og derfor har jeg prøvd meg på å lage dette her tenketanke-opplegget. Hva tenker du om da at folk flest har jo... Dette er så godt. Jeg ser det koser deg veldig. Herregud, det er sånn... Jeg lurer på om det er noe annet oppi det. Altså, det er... Ja.
Du, det pleier min bror alltid å si. Han sier, du sitter kjekk at du drikker, du. Sitter, er du den alkoholiker? Kanskje det den løgnen, du har. Alt er løgn. Alt er løgn, og bare sånn, det egentlig alkohol i alle de gode sakene du har her borte. Ja. Kanskje det det. Innebygd ned i koppen. For de som lurer på, fikk jeg poppa champagne den? Ja, kan ikke du kjøre kjempis? Jeg har jo bil utenfor da, så det er litt vrien. Det er ikke så lett å poppe champisen da. Du tar den i badstuen etterpå da. Skal faen meg kjøre champagne i badstuen? Det er sikkert digg da. Det er 110 grader inn i badstuen, så brenner det på korken på tuten med det. Det er sant. Ja. Jeg har jo badstue hjemme, og der jeg tar alltid med noe å drikke inn der, brenner meg like mye hver gang på koppen. Men du har infra... Du har, Nei, jeg har skikkelig badstue liksom. Hjemme? Ja. Ja. Hvor, så jeg bor i et sånt, jeg kan ikke si hvor jeg bor. Å nei, ikke det? Nei, er det så, hemmelig adresse og hemmelig nummer. Du har det? Ja, jeg må nesten ha det. Hvorfor det? Det har skjedd så mye. Som jeg sa, jeg har levd mange liv. Okay. Jeg har også hatt innbrudd hjemme, så det, jeg er ikke så interessert i at folk skal vite for mye om de tingene. Nysgjerrig, Wolf. Hva? Fy, men er det, kan du si noe om hvorfor det ble hemmelig nummer og adresse da? Noe sånn... Hvorfor har du det nå? Nei, altså det er jo som jeg sa, at jeg har hatt innbrudd hjemme før, og det er jo, man blir jo ringt ned og trakassert, og altså, for det meste så er det jo hyggelig, men det blir jo veldig overveldende. Jeg mener på grunn av meningen dine, Instagram, ytringen dine, kronikken dine. Jeg vet ikke. Det er vanskelig å si hva som beveger seg i hodet på mennesker. Det er noen... Det er alltid noen galninger, vet du. Karer som vil diskutere og kontakte og... Det er veldig mange, og det er veldig mye sånn... uønsket seksuell oppmerksomhet. Ok. Så det er også, men jeg føler at det er best for meg å ha hemmelig nummer, hemmelig adresse. Jeg ser den. Så ja. Hvem var det som var her? Jeg tror det var Inga Strumke, som sa hun aldri hadde fått en dick pic, tror jeg. Sær? Jeg tror hun sa det. Var det hun da? Kanskje hun ikke sjekket inboxen sin så mye? Det var liksom litt av greia. Altså men det fikk du for mange år siden, at det ble bare sånn full fest i inboxen med den negative sorten. Da. Altså, for å si det sånn da, det er mange flere hyggelige meldinger enn det er dick pics. Og, den ratoen er god, altså. Veldig god. Det er hyggelig å gjøre. Men vi mennesker er jo anlagt sånn at det som er ubehagelig, det blir veldig ubehagelig. Ja. Dessverre. Mm. Sånn er det bare. Så det jeg gjør, det er jo rett og slett, jeg leser ikke så veldig mye sånne, altså hvis jeg ser så gidder jeg ikke lese det ferdig. Så seksuell oppmerksomhet, hva gjør du med det? Bare, jeg bare lar være å svare. Ja. Jeg synes det er best. Ja. Eventuelt blokkerer. For det er jo litt er creepy. Hvorfor gjør folk det? Ja, det er et godt spørsmål. Det er en sånn psykologi. Jeg vet ikke, det er vel kikket da. Altså, vi har diskutert det her veldig mange ganger. Har du sendt dick pics? Jeg har sett det. Jesus. Dette lurer jeg sikkert litt. Oh my god. Jeg har bare sendt det til et par stortingspolitikere. Du men, har det, ja. Til et par utvalgte godbiter. Men nei, jeg kan ikke komme på. Ikke to kjendiser da. Nei. Bare politikere. Nei, det var bra. Ja. Det er bare det der jeg sitter best. Ja, kanskje det er en egen greie det. Din dritt. Dårlig se debatt. Se på tissen min. Se her. Her får du straff. Nei, det tror jeg. Det har vi diskutert med flere sånne gjester og kvinnegjester som har vært her i studio. Bare sånn, hva er det som er greit, hva som ligger bak? Og det er vel bare kikket av å gjøre det. At det sånn er ulovlig, og at det bare sånn er... Det er så, jeg kan ikke tenke meg om andre grunner det er. Liksom bare sånn, det er bare for å plage, at du blir tent av å plage deg på det. Og at du også faktisk får det opp i trynet at du ser det. Ja, det kan det liksom tanken av det er nok. Blotting. Ja, det er jo det samme, digital blotting da. Ja. Sånn, de får noe ut av å tenke på at du ser på det. Ja. Ja, ja det gir mening. Jeg vet ikke. Jeg har ikke gjort det nok. Jeg har gjort det litt bare. Så jeg kan ikke... Jeg kan spørre deg igjen neste gang vi ser. Skal jeg spørre hvordan det har gått? Jeg er ute av den bobla nå, så jeg vet ikke helt hvordan... Jeg har glemt litt hvordan det er. Ja, nei, altså... Nei. Jeg vet ikke, men det er jo sånn der, sikkert mange som, det er mange som har sagt at det er sånn som skremmer veldig mange ungdomspolitikere og sånne ting bort fra rampelys og offentligheten, og så er det jo, jeg vet ikke, menn har vel også sine ting som de kan få i inboxen som er ganske kjipe og røffe, men det er jo noen der, jeg har jo tenkt mange ganger at det er bare, prislappen av å være i offentligheten, det må man være forberedt på, må tåle liksom, leken mot holde steken, og så er det B, hvor mye er selvforskyldt av eksponering på,
du til stede på samtlige sosiale medier til de som virkelig ekstreme, spesielt kjendiser som går helt på snøra, det jo sånn, går opp på jodel for å finne ting om seg selv, for å lese ting om seg selv, og da ber du om på en måte, så jo flere sånne innkanaler du har av steder hvor du kan få dritt, kommentarer og liksom ting som du tar deg nær av, det jo også litt sånn selvstyrt hvor mange, hvor mye du slipper til da. Ja, det sant. Så det også jo tredje, jo den der psykologiske som kan du komme til et sted hvor du egentlig kan motta hva som helst, og så bare overser du det. Så det jo på en måte en lenge reise, men jeg kan jo skjønne å få 20 dick pics hver dag, liksom. Det er ikke det mest inspirerende. Nei, det er sant, men det skal sies at nå har jeg gjort det jeg har gjort i forhold til det med adress og sånn, så er det ikke sånn at dette ødelegger min nattesøvn. Jeg tenker sånn på det at det er et tapsprosjekt å tro at alle skal like meg. Det kommer de ikke til å gjøre. Det kommer til å sitte folk der ute og tenke alt mulig, sant? Og det kan være med eller uten belegg. Det som er fakta, det er det at det er ingen andre som kjenner meg slik jeg kjenner meg selv. Mm. Og jeg liker i hvert fall meg selv veldig godt. Og det er faktisk det viktigste. Og det synes jeg flere burde gå inn i, og bli kjent med seg selv, og akseptere seg selv, og praktisere egen kjærlighet. Og så drite litt i hva alle andre synes, for det er faktisk ikke så jævlig interessant. Mm. Fordi det de ser, det er ikke den du er, det er en versjon av deg. Alle lever jo sin egen virkelighetsoppfatning. Mm. Og den inngår jo med mange, alle relasjonene de har, alle menneskene de har sett og hørt, og baserer seg på deres bevissthet og deres assosiasjoner og tankemønstre, og det kan ikke jeg bry meg om. Da hadde jeg blitt helt gal. Så det er veldig viktig, synes jeg, å formidle til folk. Tror det finnes det noen norske personer som absolutt alle liker? Kan du komme på en? Som absolutt alle liker? Nei, jeg tror ikke det finnes like mennesker. Tror du ikke det? Nei, jeg tror det er alltid... En ting er sikkert, det er alltid et unntak fra regel. Hva med hun skuespilleren, hun som er oppe på året, eller sånne henne? Kanskje likte alle sånne henne? Nei. Jeg har faktisk hørt det. Altså, det var kjæring. Ja, det har jeg hørt. Ikke snakk stygt om de døde. Nei, nei, nei. Uff. Nei, vet du hva? Jeg bryr meg veldig lite om... Hvis folk begynner å baksnakke til meg, så spør jeg dem, hvorfor sier du dette til meg? Er dette noe informasjon jeg burde vite? Ok, hvis du snakker drit om denne personen, snakker du drit om meg også da? Ja, du snakker sånn, altså hvis noen kommer med rykter om noen andre til deg. Ja, hva som helst. Hvorfor skal du gjøre det? Hvilken verdi har det? Ikke sant? Nivå 1-prat. Ja. Ja. Nå snakker du mitt språk. La oss inngå i litt nivå 3-lytting. Nivå 3-nivå, altså ideer. Ja. Tanker. Følelser. Er det på treeren? Nei, men altså, nivå 3-lytting for meg, jeg vet ikke om vi legger det samme i disse begrepene, men det er når du ikke bare lytter på hva folk sier, men du lytter på hele mennesket, energien, og det tar veldig mye... Hvis jeg er veldig glad i sladder, så må du høre på det da. Nei, men det er veldig negativ vibrasjon, altså, så det er jeg veldig litt interessert i, fordi det gjør ikke annet enn å besudle sinne og følelsene til mennesker. Det gjør det. Men det er et bra ordtak som heter «Jeg hater å bringe sladderen videre, men jeg vet ikke hva annet jeg skal gjøre med den». Ja, hva skal vi gjøre med det? Ja. Nei, altså det beste er jo å la det gå, tenker jeg da. Jeg er en forkjøper som skal ha gode intellektuelle meningsfylte samtaler, og så styre unna det småpreiket og det der sladringa og rykter og sånt nivå 1-prat. Men samtidig så er det sånn, hvis man tenker over det en gang i menneskets historie, så har det vært helt essensielt i små sånne grupperinger, stammesamfunn, at ryktespredning er helt essensielt på å vite, orientere seg hva som faktisk skjer da, i den lille delen av din enklave, jungeren, hulen, eller steppen, eller isøde, at, liksom, at ryktespredning er noe vi på en måte er opptatt av for å holde oss oppdatert på omgivelsene, at det faktisk, oi faen, steiner er borte, hva skjer med han da? Så har du hørt at han har vært ute, har vært 2 dager borte fra leiren, altså hva han driver han og handler med noen andre, ikke sant? Det er rykte, ikke sant? Og da er det sånn, oi faen, vi må snakke med steiner. Det er noe som pågår med steiner her da. Så det er sånn, så da tar liksom stammen et møte med steiner, hvor du driver du og selger noen drugs til nabokampen her. Ja. Så jeg tror det er et eller annet i oss som har at denne ryktebørsen sladdere er også en sånn sikkerhetsmekanisme for å holde grupperingen i sjakk, da, at man er
konforme og tenke likt og skal den samme veien, for hvis du har en utstikker, så er det viktig at den sladderen liksom fanger opp det på et eller annet vis. Det en, men det du sa der, det er jo det som er en intervensjon. Mm. Og det er jo hyggelig å kjøre når Steinar trenger hjelp. Men det er jo ikke hyggelig å bare snakke dritt om Steinar for drittens skyld. Det er jo der jeg skiller mellom det da. For det er 100%. Du må jo, hvis det har noen, hvis det har en funksjon, hvis det tjener et formål det du sier, mm. så skal jeg lytte. Men hvis du bare sitter og sier ting for å si ting, ja. Fordi at man skal ha det gøy på andres bekostning, så ikke jeg er interessert i det. Så, da, sånn, hvis vi er, en, vi er en liten stamme på 100 mennesker da, så bare sånn, du, han Steinar, han har seg rundt med alle mødre. Så når, du, når dere er på jakt, så har Steinar seg rundt med hele, alle mødrene rundt. Han er en jævla storsamhet. Han er liksom datidens pick-up-artist, liksom, så bare sånn, ok, jeg tror faen ikke Steinar skal få lov til å passe på kona og ungene mens jeg er borte da. Det er jo ryktespredning til en positiv art da, kanskje. Ja, det er jeg enig i. Det er helt enig i. Ja. Det har jo valuta, altså, det har en verdi da, liksom, ja, det har valuta, i et sånt type samfunn, og det kan jo være sånn. Altså, det kan jo være at det faktisk rykter, sladder også har gitt deg et hint om ja. At noe du må passe deg for. Pass deg for denne personen i partiet, eller pass deg for denne, liksom, eller naboen din, eller nei, men, relasjonen din. Eller. Kan være at det har gitt deg altså, noe nyttverdig oppgjennom. Jeg skal ikke si utelukkende at nei, men for det meste så jeg er blitt veldig god på å lytte på mennesker da, så jeg vet når jeg skal passe meg for å si det sånn. Åh, oh, så du skal starte podcast, er det du sier? Ja, vi har faktisk startet podcast med Jon Camilla. Har du det? Ja. Jeg har gjort research med det her. Nei, du har ikke sagt det. Nå Camilla. Trodde du bare tunet inn sånn for å gi meg litt sånn, slenge litt sånn, gud, du har også en podcast. Det var sykt da. Camilla hvem? Camilla, dette er veldig tidig, for jeg heter jo Gyda Ulrikke, og du kaller det sant. Mens Camilla heter Camilla Ulrikke Fregstad. Så vi er navnesøstre, vi har så mye til felles, og ja, vi møttes for mange år siden, og så fant vi hverandre igjen for noen måneder, kanskje, ja, nesten et år siden nå, og så fant vi ut at dette skal vi gjøre sammen, så vi har skapt noe som heter Norge med nye briller. Mm. Men den er ikke lansert enda, så, men det går an å følge oss og ja, følge med. Så tenk podcasten kommer nå til høsten? Ja, jeg håper det, at det blir, men nå er det veldig hektisk, men jeg tenker liksom mest sannsynlig litt nærmere jul da. Mm. Så vi holder på å spille inn første sesong, så det er veldig spennende. Spennende. Hun driver jo også med noe ekstremt spennende, synes jeg, som ja. Jeg aldri hadde hørt om før. Har du hørt om Doula? Doula? Doula. Altså D-U-L-A? Jeg tror du skriver D-O-U-L-A. Doula. Nei, det, har du hørt om det? Har du noe med dollar å gjøre? Nei. Nei. Du har det ikke. Hva er det for noe? Doula. Doula. Hva er det for noe? Doula. Fødselsledsager. Fødselsledsager? Altså, så, det... Nå hørte det ut som du squirtet utover hele bordet. Dette var ikke bra. Hva skjedde da? Helvete, Wolfgang. Hvorfor må du være så morsom? Ja, jo, hva er morsom jeg sa? Jeg gir... Fødselsledsager. Fødselsledsager. Altså, du har aldri hørt om det før. Hva skjedde der nå? Det, nå er det ingen fær på hele gulvet ditt. Nå følte jeg noe vannet gikk på gulvet her da. Nå gikk det sånn ginger saus utover hele gulvet her. Unnskyld. Helsikker. Men bare skjønner, fødselsledsager. Jeg måtte tenke sånn der, det er... Nei, nå må jeg bare hente det. Er det et nytt ord for at mannen står og holder, eller at det er en fødsel, det er en person som holder kvinnen i hånden, eller når hun føder? Fødselsledsager? Ikke jordmor, ja? Ok. Jordmor skal ta seg av det medisinske, mens en fødselsledsager tar seg av alt det emosjonelle, og både før, under og etter fødselen. Alt det emosjonelle. Ja, egentlig alt du trenger støtte til da. Det er jo det største en kvinne gjør i livet sitt. Det er jo å føde et barn, og det er jo også utgangspunktet for hvert samfunn. Det er jo fødsler. Ja. Ja, og vi alle vet jo hvor dårlig det står til med fødselsstatistikken i Norge. Ja, men tror du fødselsledsager kommer til å booste det greiene der oppi, at det stikker ikke litt dypere enn det, eller? Tro kan vi gjøre i kirken. Jeg vet at doula faktisk fungerer, fordi jeg har lest forskningen. Og den viser at det gir bedre forhold for kvinnen, mindre barnedød, det gir mindre fødselsdepresjon, okay. Det gir færre kirurgiske inngrep, som for eksempel keisersnitt, og hva det heter når de tar sånn propp inn, og så drar de ut ungen. Sugekopp. Sugekopp. Ja. De gir mindre ut av det, og mindre, de trenger mindre medisiner. Mm-hmm. Så det er utrolig positivt. Så det, Camilla er utrolig kul. Så, fantastisk kvinne.
Et fyrverkeri av et menneske. Min soul sister. Så hun er fødselsledsager? Ja, hun skal bli det. Ja, ja. Ok. Dritkult. Men det er interessant for liksom, tenk at det sprutet på hele gulvet. Ja, det var ganske, det må vi, skal vi... Det var ille. Det kan jo kanskje... Er det klisset til det greiene du sikker? Jeg tror vi må vaske etterpå, men... Vi tar en liten våtserviett. Men det blir hyggelig det. Ja. Det er bra med litt oppvask. Du er første som har spruta. Ja, men jeg er jo... Spruta på gulvet, holdt på å si. Er det lov å si det? Helvete. Fødselsledsager, ja. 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 Det er, ja. Ja. Så det, men det, jeg tror flere kommer ja. Til å føde barn ved å få flere fødselsledsager. Da. Jeg hadde i hvert fall blitt litt mer motivert. Hadde du det? Hvor mange barn skal gidde? Jeg skal ha i hvert fall to, men hvis det blir flere fødselsledsager i Norge, skal jeg ha fem. Ja, eller fire. Så du har fire unger? Hvis vi får ordentlig fødselsopplegg, så har det ikke vært så dumt det. Hjemmefødsel og ja. Dola og... Kan du ikke bare føde hjemme ja. Da, og så bare la det i the natural way? La det stå til. Nei, men det er jo mye, så nå har de jo sentralisert alt, sånn, så de har jo flyttet mye av de tilbudene som kvinner egentlig trenger i nærområdet. De har flyttet de ja. Mer sentralt, sånn, det er vanskelig. Altså, vet du at oppe i Nord-Norge, der har de ikke, de har ikke sykehus der engang. Mm. De må jo timesvis av gårde, det er jo helt forferdelig. Man gjør som Helena Wilde og bare ja. Føde de i naturen. Ja. Ja, det går an. Men det her med å føde er jo noe, fortsatt noe av det farligste kvinnen gjør. I ja, andre land så er det jo fortsatt veldig mange som dør. Mm. Så det er ikke bare det heller. Men jeg er veldig for alt som er naturlig, å gjøre ting på en mest mulig naturlig måte. Og hvis du tenker på det, hvorfor tar man kvinnen som er gravid inn på et sykehus mm. hvor de syke ligger? Hun er jo ikke syk. Ja. Det er jo helt merkelig. Ja, det er sant. Du burde hatt egen fødsels... Du kan invitere Camilla, hun kan prate om det der timesvis. I dagsvis. Med alkohol, eller drikker hun, eller? Hun drikker. Hun kan drikke. Jesus Christ. Men det er ingen av oss som trenger alkohol for å fungere. Ja, nei. Men du liker alltid naturlige... Ja. Kontakt med naturen. Ja. Er det ikke en idé da å bare banke på med masse storfe og lam i naturen og geiter og sånt, og ikke lage så mye sånn her grønne høydehus med, som er styrt? Men vi trenger begge deler. Hvorfor gjør vi det? Jeg vil jo ha kjøtt også, selvfølgelig. Ja. Jeg er jo, kan vi ikke bare erkebere med litt sånn... vi må ha begge deler. Bedre med at vi lager mat som er i takt med naturen. Hvis vi lager ja. Sånne kunstige... Men så er det hva folk vil ha. Skal du bestemme det da? Mm. Så du sa til meg, skal du bestemme det da? Det går av seg selv. Jeg er helt sikker. Jeg er veldig optimistisk på at det er sånn sakte, men sikkert, så er det bare sånn der... Så drar det til en retning at bare folk spiser bare... enklere og enklere og mer råbasert mat. Jeg skjønner ikke hvordan det skal kunne reversere at vi spiser bare, går tilbake til dritten, uansett hvor mye, spesielt når liksom, hvem er det som står på barrikadene for at vi skal liksom, spise, fortsatt er trygt å spise ultraprosessert mat og alle greiene her, liksom, det er matindustrien, et par liksom, i det offentlige systemet, og så er det butikken er jo veldig produksjonalt, ja. Så det er ikke noe mer, mens alle andre liksom, krefter så kommer liksom, mer og mer inn på alle mulige scener og alle mulige sånn, meningsutvekslinger og kommer til ordet nå, så merker vi bare sånn, det er fryktelig mye som tyder på at ting bare trekker seg mot en retning hvor ting bare blir mer og mer råvarebasert, men altså, samtidig så blir det bare, har folk råd til det, kommer de bare til å prise ultraprosessert så lavt at det bare sånn, du har ikke valg da. Så jeg er jo optimistisk på at ting går veldig autonomt i den riktige retningen, så frem til ikke blir et diktatur da, eller noen autoritære krefter bare styrer det. Ja, altså jeg er jo all kanskje for... Kanskje naivt å si? Nei, men altså, vi må jo først tørre å tenke det for at det skal skje. Så jeg er all for that. Vær positiv, det trenger denne verden. Trenger mennesker som engasjerer. Trenger mennesker som tenner lys i andre mennesker, sånn at de også kan tro på noe. Mm. For det er veldig mye apati i dag, og det er helt forferdelig. Det er undergangen. Så jeg er helt enig med deg. Men hvis du går inn i en vanlig matbarbutikk da, så er det jo 90% dritt, og så er det 10% spiselig mat der. Etter mitt mening. Ja. Det er bare å gjøre det, men i dag så er det sånn som du sier, det er veldig dyrt. Og det jeg tror ganske sikkert de kommer til å gjøre, det er også noen presseprisene enda høyere opp. Og så mot stortingsvalget, så kommer de til å si at ok, går vi inn i EU, så får dere lavere matvarepriser. Mm. Fordi prisene kommer til å droppe heavy hvis vi går inn i EU. Så
be prepared, for denne EU-debatten, den er heit, og det er litt sånn at hvis du går inn på en side som er for eksempel nei til EU, så er du overbevist etterpå at dette må vi ikke gjøre. Ja. Så går du inn på en som er ja til EU, så er du overbevist om at dette må vi gjøre. Og det er veldig negativt, at ikke vi kan ha en mer nyansert dialog om hvor Norge ønsker å være som samfunn om 100 år. For hvis vi først gjør det, så er det vanskelig å reversere. Går det bra? Helvete, nå er for mye EU-prat. Det var sånn der, Du fikk det faktisk. Jeg mistet headsetet, ja. Det har jeg aldri gjort før. EU-spørsmålet tok helt av meg. Fikk allergisk reaksjon. Få det vekk! Bare sånn, fy faen, det klødde sånn i ørene av tanke på EU. Men der, ja, men det var jo helt jævlig. Tenk om vi bare, sånn, bare danderer hele naturen med masse sau og storfe og geit, så har vi jo bare å få opp den selvforsyningen på kjøtt. Ja. Så må vi bare få veganerne og vegetarianerne over på litt kjøttspising. Ja. Driter vi i korn, og så satser vi på grønnsaker og kjøtt. Ja, jeg kan jo si til deg at jeg spiste jo kjøtt i, jeg tror det var 21 år, og da spiste jeg helt ukritisk. Jeg gikk bare i butikken og handlet det jeg hadde lyst på. Ja. Veldig usunt. Samme her. Ja. Samme her. Så ble jeg veganer. Var det 8 år jeg var veganer? Ja. Først var jeg en sånn sint veganer og skulle kjefte på alle. Da frastøtte jeg med masse mennesker. Hvor gammel var du da? Jeg tror jeg var 21. Fra 21 til 29, så det var du sluttet å være veganer i fjor? Nei, vent da, det kan ikke ha vært så mange år. Jeg tror jeg sluttet når jeg var 27,5. Da gikk, ja, jeg tuller ikke. Men dette er en veldig alvorlig historie. Ja, men man snakker om halve år når man er voksen, bare sånn, jeg er 41. Ja, men jeg har levd så mye, Wolfgang. 41,5 år. Hvis jeg hadde sagt, politiet kommer, jeg er 41,5. Ikke 41, det er 41,5. Nei, sorry, nå tøyser jeg. Men du var 27,5 da du sluttet å være veganer. Men det er gøy med tøys. Så da begynte du, det var 17,5. Nei, 18,5. Ok, bare ikke tenk sånn helt sånn statisk betale, for det kan være litt sånn. Okay. Men i hvert fall 21, sant? Ja. Så ble jeg veganer. Mm-hmm. Sint veganer, frastøtter meg alle. Ingen hører på meg. Mm-hmm. Fant ut at dette funket jo dårlig. Så ble jeg en sånn veganer som bare gikk foran med et godt eksempel. Oh. Så jeg bare lagde grådig mye god mat, og folk var sånn, Linser. Kult, og så jeg bra ut og sånn, folk var sånn, hun får det til liksom. Ja, sunn. Så da ble folk liksom veggiser og veganere rundt meg, hvor enn jeg gikk, sant? Lead by example. Den er fin. Så blir alle sure da, eller? Nei, ja, så alle fikk jo undernæring. men så ble jeg faktisk syk. Ja. Ja, og så gikk jeg over på veggisk kosthold. Mm-hmm. Mens jeg var vegetarianer, så tenkte jeg, ok, nå er det mange ting her som har skjedd, og liksom meninger som snudd på seg, og perspektiver og sånn og sånn. Så tenkte jeg, mens jeg var veggis, så dro jeg på jegerkurs. Så jeg sa ingenting om at jeg var vegetarianer. Nei. Jeg bare observerte. Mm. Det er interessant. Og så skjønte jeg, det var en sånn innsikt som kom til meg. Det skjer jo av og til, at man får sånn, sånn er det ja. Mm. Og da skjønte jeg bare at fordi vi har den kyniske kjøttindustrien, så får vi selvfølgelig veganisme. Det er bare motpoler for å skape balanse, som er det vi søker hele tiden, homostase. Altså ting er i balanse. Mm. Så når man ser det da, så blir jo ting veldig klart. Og da begynte jeg å spise på en annen måte, men i balanse. Mm-hmm. Med meg selv og naturen. Så det er det jeg holder på med nå. Så jeg er helt enig med deg. La oss fylle opp. Spiser bare vilt da, eller spiser du også? Ja, for det meste så er det vilt kjøtt. Mm. Så er det litt lam, ku. Men ja, så det er kortreist mat. Jeg drar på sånn her Rekoringen, eller de har slaktebutikk i byen. Ja. Litt samme, jeg har hørt at du også har eget smør og noe sånn. Ja, eget stekefett. Sånn holder jeg på, det er digg. I dag tidlig så drakk jeg faktisk geitemelk. Var godt? Ja, veldig godt. Smaker jo veldig annerledes, veldig mye. Det smaker som nesten mer som nesten yoghurt, ganske samme bakteriekulturen. Så det er sånn, jeg tror det er mye mer smak og, skal vi si, kick i ettersmaken enn det er med kanskje upasteurisert melk da. Kumelk, mener jeg. Ja. Så det var digg å skille ned de eggene med litt geitemelk over på yoghurt. Det var mye melkeprodukter på morgenen i dag. Ja, jeg jo elsker yoghurt. Det er helt nydelig. Ja. Det er for lite fett i det. Det skulle vært sånn, faen meg, 15-20% fett i det. Skal vi lage en ny yoghurt? Sånn norskprodusert helfettsyoghurt. Du har jo et veldig sånt meierivennlig navn da. Gyda yoghurt. Ja. Du, det er sant. Jeg har jo altså, sånn Gouda. Når noen skal tulle, så kan jeg finne på å si det. Gydas Gouda. Ja. Gydas yoghurt. Altså, det er jo rett inn i hyllene med det. Ja. Jeg tror Wolfgangs yoghurt, den er litt sånn, den høres ikke bra ut. Wolfgang. Det, Wolfgang, vi! Alle får sånn skittende Wolfgangs yoghurt. Nei, æsj. Det høres virkelig ikke bra ut.
Uncut yoghurt. Det er bedre. Den er fin. Den er fin. For den er kanskje upasteurisert og ikke homogenisert. Uncut yoghurt. Uncut yoghurt, egentlig du må bare lage en skjel. Du får bare oppskriften. Ja. Vær så god, her får du litt bakteriekultur. Kjør på. Det går an. Ja, ja, ja. De gjør jo samme kombucha og sånne ting. Du kan kjøpe bakteriekultur og liksom. Ja, ja, ja. Få det på hjemme. Ja, ja, men det er det man må gjøre. Det er faktisk veldig givende. Men igjen, samfunnet er jo laget sånn at vi har jo ikke tid til disse flotte tingene som vi egentlig bør holde på med, som er for eksempel det der å bruke litt tid på å fremstille sin egen mat og se hva som passer for en selv og de tingene der, da. Eksperimentere litt. Ja, det som er underlig er jo at, som er min mening, at det er ting, folk spiser ting fordi det er, skal du drikke noe? Drikk det. Nei, nå kommer jeg på. Vi kan ikke ha mer ginger saus ut i studio her. Ginger saus? Det er ikke rar å se ut som det her. Drikk det, skal jeg ikke si det. Nei, det blir jo verre når du ikke sier noe, Wolfgang. Snakk, Wolfgang. Snakk, Wolfgang. Nå får du lettis uansett. Nei, nei, nei. Det er ikke bra, du drikker. Jeg er så tørst. Ok, hva jeg skal si? Hvis folk spiser... Nå har du visst av det helt. Du har mistet det. Går det bra med deg, Gida? Ja, jeg har det alltid fint. Ja, okay. Men det er faktisk sant. Nå, ja, jeg har vært på en reise. Ikke jeg elsker til å si. Herregud, dette er sånn en after midnight podcast. Det er det. Faktisk, det følte jeg det var blitt nå. Det er bare på dagslista. Sånn her er det å være full ute. Sånn at det blir noe finisert. Men det er jo sånn bare, hele tiden. Du er ruset hele tiden. Herregud, tenk om jeg er født med promille. Ja, du har det. Du har et glass til, du bare identifiserte deg med så mye med den filmen der. Ja, sånn har jeg det hele tiden. Ja, men jeg tror kanskje, altså de som kjenner meg, sånn, jeg husker for eksempel dette litt morsomt da, hadde venninne, hun, jeg hadde kommet ut med en artikkel, jeg tror jeg var 23 år, eller 24, som heter etter en sånn, derfor drikker ikke jeg, eller et eller annet sånn. Mm. Og hun bare, er det du snakker om, Gida? Vi var jo ute på lørdag, jeg så jo at du tok tequila shots. Og jeg bare sånn, hæ? Hva? Så har hun fått med seg at jeg ikke drikker? Nei. Så jeg vet ikke hvordan, eller hva det var hun hadde sett da. Du har shotet alkoholfritt, det er interessant. Men jeg hadde ikke shotet engang. Jeg kan ha spist noen lime, for jeg er utrolig glad i sitrus og ingefær og sterke ting da. Mm-hmm. Så det er mest sannsynlig. Jeg skal ha stått og tygget på en lime på byen. Har du fått i deg alkohol sånn by accident noen gang? Never. Har du prøvd noen annen rus da, Gida? Nei. Aldri? Nei. Men for å legalisere likevel uten, ja, uten å prøve det? Ja, det synes jeg. Wow. Men fordi det er forskningsbasert, og så er det dette med potensialet i LSD og sopp og disse tingene her da. Men er ikke det skummelt å bare lene seg på kunnskap uten å ha liksom, erfaringsbasert noe av det? Ja, men det er jo mange andre som har den erfaringen. Hvis vi bare skal gå på min erfaring, så får vi jo fort et problem. Vi har jo ikke opplevd alt som går an å oppleve. Nei, nei, nei. Og det er jo derfor jeg sier, man har en åpen innstilling. Ja, men det er jo et eller annet måte å erfare det man skal være med å endre også. Det er jo en stor fordel. Altså, å... Ja, men dette dreier seg jo ikke bare om meg. Mm. Selv om det er meg som sitter her og fjeser utad, så er det jo virkelig ikke meg som... Egentlig er det jo revnende likegyldig hva jeg synes. Jeg er jo bare ett individ. Nei. Men noen må jo... Jo, men jeg mener alvorlig talt at... Det er jo noe med å... Skal vi ha diktatur da? Ja, men hva du mener og hva du gjør, det er jo veldig førende på, sånn putter du penger der... Ja, men igjen, hvis kravet var at alle som skulle lede et parti da, for eksempel skulle ha erfaring med alt i partiprogrammet, det går jo ikke. Men i hvert fall og partiprogrammet er jo ikke bygd på ett menneske. Men å etterleve prinsippene dine, det er du med på. Ja, det gjør jeg jo. Ja. Så, og det ønsker jeg å skape et bedre samfunn, et samfunn som står seg i tiden og kan møte de utfordringene som vi står overfor. Mm. Men mener du at jeg burde prøve det litt forskjellig? Jeg skal ikke mene noe om det, men jeg synes jo det er sånn folk som har en referanse og har erfaringsbasert kunnskap, blandet med, skal vi si, forskning, at man bare har en sånn en fenomenologi på hvordan ting fungerer hvis man har gjort dette. Dette har jeg opplevd, dette er veldig anekdotisk, men det stemmer veldig godt med, min erfaring stemmer veldig godt med dette kunnskapsgrunnlaget, eller vice versa, at jeg kan ikke forstå, sånn som med det egen del, at jeg propper i meg veldig mye rødt kjøtt. Ok, jeg kan ikke forstå at det skal være et så problematisk ting, gitt de tingene som blir problematisert da. Ok, for å si det sånn, Wolfgang. Neste gang vi er på podcast sammen, så skal jeg fortelle en veldig spennende historie. Er det cliffhanger nå? Det er en cliffhanger, fordi at jeg er ikke klar for å snakke om det enda.
Men jeg har en veldig spennende historie. Og jeg har også skrevet bok. Det er veldig mange som ikke vet. Oi, under pseudonym? Så nei, det er i mitt navn. Men den er ikke ute, utgitt den. Den er bare sendt til forlag. Oi. Så poenget her... Nei, sier ingenting mer. Min månereise. Heng! Nei, men i hvert fall, så jeg tenker at... Herfra til Jupiter. Ja! Tur til tur. Venus, nå! Neida, men... ja. Jeg har fått mange innsikter i mitt liv, fordi jeg har levd mye på veldig kort tid, så jeg vet hva jeg snakker om, for å si det sånn. Men det er ikke alt som man kan snakke om på en så stor podcast. Aha. Og det dreier seg ikke bare om meg heller. Nei. Og da er det på en måte ikke alltid at det går an å gå inn i. Så det. Da må jeg ha noen avklaringer først. Det er ikke så lett å komme inn i kommunestyret hvis man har blæst deg ut at fy fader, den siste april måned var jeg stort sett, var jeg LSD-rus stort sett døgnet ut. Nei, det er ikke noe sant. Det er ikke noe sant. Men det er en spennende historie. Når vi laget dette partiprogrammet, så var vi alle sammen med LSD-rus. Alle sammen? Nei, men det er ikke en sånn historie, men jeg tror du vil finne den intriguing. Interesting. Yes. Ja, men det var en bra cliffhanger det. Ja, nå, jeg er god på det. Vi har rundet 2 timers merke her nå. Er vi på 2 timer? Ja. Det er derfor jeg kjenner i ør. Ja, du kjenner deg... Ja. Mest i øynene, for jeg bruker briller. Hva gjør du det? Så prøver jeg å konsentrere meg. Hvis jeg myser mye, så er det for jeg prøver å fokusere meg inn på Wolfgang. Da fikk vi svaret på det. Ja. Og så begynte jeg å lure. Hva er det deres spørsmål? For de myser så jævlig med øynene. Sånn er det. Er det gingeren? Det er det. Du har vært veldig hyggelig å bli kjent med deg. Mm, like så. Og bli kjent med partiet ditt. Der, jeg har mange flere spørsmål. Jeg tror det er mange som lurer på ting, så dere må bare gå opp. Ikke send bildet av tissen deres mens dere sender spørsmålet. Det holder med et spørsmål. Det er sant. Det er litt høyere svar hvis du bare sender spørsmål også. Det er helt sant. Ja, det er det definitivt. Og så er det bare å gå inn på nettsiden og melde seg inn og sende melding. Og så... må jeg si at det var veldig kjekt å bli invitert her, så jeg veldig pris på at vi fikk lov til å være med her. Mm. Og det arbeidet du gjør. Og så det der med å bli kjent, det er en kontinuerlig prosess, Wolfgang. Er det det? Det stopper aldri. Vi er aldri den samme. Så vi må fortsette å bli kjent. Og så bli kjent? For vi er hele tiden. Ikke bli kjendis? Ja, jeg må bare si en ting. Det er det folk gjør feil med dating. Fordi at sant, de blir sammen med en, de dater, så blir de sammen med en, og så er de bare med den personen, men de fortsetter å date personen. Men personen utvikler seg. Folk må fortsette å date hverandre. Bli kjent med hverandre. Ja, jeg bare sier det. Bare sånn. Ok, men da er det jo en veldig sterk podcastlig faglig overgang til podcastens sponsor. Du vet jo hva det er. Boksershorts? Ja, men du går ikke... Har de for kvinner også? Ja. Men jeg har ikke flere igjen av det. Faen! Jeg har noe comfy-produkter. Altså for kvinner setter comfy, og til menn setter comfy bowls. Men er det stringtruser også, eller er det bare boksere? Ja, jeg tror de har det i butikken. Hva er det laget av? Jeg har fått veldig lite stringtruser. Det er laget av bomull og saueskinn, holdt det på å si. Er det saueskinn? Nei, nå drøp jeg på. Sorry, comfy, det var ikke meningen å villedende informasjon. Men det er noe sånn, jeg har noen comfy t-skjorter her, så vi skal ikke gå tomment herfra, selv om det på en måte begynner å bli skralt opp i... Er det sant? Nei, dette ordner vi. Takk. Jeg må bare si da... Fantastisk. På vegne av de som har hørt på og blitt kjent med deg, og så er det jo masse andre... Jeg vet ikke, den podcasten du hadde med Terje Toftenes, der er det også på en måte den, og så verdt å anbefale her. Når vi først var innom Terje her i sted. Det er bare å høre på at Terje er en fantastisk mann, og jeg vil bare takke alle bidragsyterne i dette partiet så langt, for dere... Det hadde ikke vært noe parti uten dere, og... Skål. Ja, skål for det. Amen. Takk for nå. Takk for nå.